Så velkommen til Fornebu. Takk, takk. Tusen takk for at du tok turen ut her. Du er jo en særs travel mann å få tak i, og virker som du har veldig mye å gjøre. Og jeg tipper at du har ekstra mye å gjøre sånn etter nyttår. Sånn i takt med at alle skal på treningsstudio, alle skal nyttårsforsetter, de skal begynne på et nytt år og så videre, eller? Jeg så på klinikken hvor vi ser pasienter, så er det jo riktig at jeg har ekstra pågang i januar, og egentlig mer i februar. Mm. Ja. For da er det jo mange som har hatt disse fortsett som de ikke har kommet i gang med, eller ikke kommer i mål med, så de trenger litt hjelp. Ja, hva er det folk flest kommer, for du har en klinikk, ikke sant? Ja. Og hva er det folk flest kommer til deg med? Er det hovedsakelig overvekt, eller er det, liksom, er det alt mulig? Det er egentlig alt mulig. I prinsippet det vi jobber med, det er å hjelpe folk som enten ønsker å forbedre sin helse, som i utgangspunktet er bra, eller som altså forebygger, eller som har et problem, eller flere, ofte så har de flere problemer, og som, de som henger sammen også, og som trenger hjelp for å finne ut hva de bør gjøre, og hvordan de skal gjøre det, og så få støtte og underveis. Mm. Veldig mange problemer, det kan være blant annet problemer med overvekt eller type 2-diabetes, det som kalles metabolsk syndrom. Mm. Vi har veldig mange pasienter som har kroniske mave- og tarmplager, det som sorterer under det som kalles irritabel tarmsyndrom, hvor de har fått bare beskjed om de skal leve med det og at det ikke er noe å gjøre. Mm. Og så har vi veldig mange med kroniske betennelsestilstander. Mm. Ja, så har vi også alt mulig, egentlig autoimmune sykdommer, kreft, vi mye. Ja. Ja, det er et ganske stort felt, altså en blanding av fast klientell og også nye kunder som trenger hjelp til alt. Altså, som du nevnte, også psykiske problemer som gjerne henger sammen med, ja, som også gir. Så poenget er at alt henger sammen med alt. Så, og når det gjelder helse, som jo kommer også fra ordet hel, for øvrig, så er det jo egentlig nettopp dette her med å se helheten i det, og så forstå at grunnleggende ubalanser over tid, genetikk selvfølgelig, men vår livsstil, delvis våre valg og delvis det vi blir utsatt for uten at vi aktivt har valgt noe, for eksempel miljøforurensning og sånne ting, og miljøgifter, de belaster oss, og så kommer det en tid hvor belastningen er for stor i forhold til vår evne til å bære den belastningen, og da oppstår det helseproblemer. Det kan være symptomer, og ikke en sånn, hva skal jeg si, bestemt diagnose. Mm. Det kan være, og man kan enten velge å gjøre noe med det, finne ut hva det er som ligger bak, eller så kan man bare ignorere det, eller si det går over, og så fortsette, og, som man gjorde før. Mm. Og så er det dessverre mange ganger hvor det ikke går over, og at det ender opp med større problemer, som etter hvert får en merkelapp, altså en diagnose. Men bak en sånn diagnose, eller et hvert helseproblem, så ligger altså mange forskjellige ubalanser på ulike områder, som da har ført en person dit. Hva er det vanligste du ser da? Hva er det vanligste folk kommer til deg med? Altså hvis jeg skal si hva er det egentlig som er felles, det er kanskje lettere å si, hva er felles bak, fellestrekk bak kronisk sykdom? Og det er egentlig inflammasjon, betennelse. Så det er en viktig mekanisme som både mennesker og alle dyr for seg har, som i utgangspunktet er skapt gjennom vårt immunsystem for å kunne ta hånd om skader og reparere. Mm. Problemet oppstår når, i stedet for å ha en akutt skade, som så kroppen skal prøve å reparere, for eksempel at man har slått seg eller fått et brannsår eller noe sånt, og så skal kroppen da prøve å reparere dette. Problemet er når man har en mer eller mindre kontinuerlig eller gjentagende skade.
Og da vil immunsystemet hele tiden forsøke å reparere, og den prosessen blir så kronisk og ender opp med å ødelegge heller enn å reparere. Mm. Så dette fellestrekk bak nesten all kronisk sykdom. Så sånn sett så det jo noe man da absolutt må se etter når en pasient som, og det veldig sjelden at de som kommer til vår klinikk i hvert fall at de har en, de kan komme av en grunn. Mm. De kan komme fordi de ønsker A, B eller C. Men når man begynner å spørre, og vi har ganske store, håper jeg, omfattende spørreskjemaer som vi bruker blant annet, så, og hvor folk skriver hva som plager dem i hverdagen, så er det utrolig mye. Mm. Og som til syvende og sist når man begynner å tenke, så har det veldig mye her egentlig med kronisk inflammasjon eller betennelse å gjøre. Mm. Så du begynner alltid med å få litt oversikt over pasienten på, gjennom en spørreskjema, og så begynner du med å prate med dem og finne ut av ting. Og ja, altså kanskje noe av det veldig viktigste som vi gjør, som ikke er vanlig innenfor, la oss si, i hvert fall fastlegeordningen og spesialisthelsetjenesten, det er at vi bruker tid. Det er ekstremt viktig når det gjelder kroniske problemer, uansett hva det er, fordi for det første så må man forstå personen man har foran seg. Man må forstå hva vedkommende plages av, og ikke minst hva vedkommende vil, hva er prioritetene som vedkommende har, og hva er det også som vedkommende kan gjennomføre. For når det gjelder kroniske problemstillinger, så må man jo gjennomføre endringer. Mm. Og endring, det en prosess som foregår mellom ørene. Så da må jo egentlig, jeg kan sammenligne det på samme måte som at i vårt tilfelle i hvert fall, og jeg mener sånn burde det være også mer generelt, så har jo en lege eller helsepersonell har en funksjon som ligner på jordmor, og pasient er gravid. Så vi går alle sammen gravid med våre liv og med våre problemer, og vi må nok føde selv. Det ingen som kan føde for oss. Men vi kan få gode råd og støtte og hjelp underveis, og hvis det går helt galt, så kan det bli keisersnitt. Men i det store og det hele så har jo den funksjonen, og det viktig også å plassere både mulighet og ansvar og så videre, der det hører hjemme. Vi har alle sammen et ansvar for våre liv og vår helse. Mm. Opplever du at de som kommer til deg også skjønner det, men ofte kanskje legger skylden på andre ting, at det er et tøft liv, det har skjedd tragedier, det er tungt på jobb, skilsmisser, at liksom man gir sånne eksterne årsaker til at det kanskje ting er blitt som det er blitt, mens man egentlig også helt innerst inne vet at man sitter med brorparten ansvaret selv, da. Hvis vi ser bort fra på de ting man, genetiske ting, ting man ikke kan kontrollere, sånn. Mm. Det nok i menneskets natur å først skylle på andre ting, og ikke kanskje ønske å ta den litt ubehagelige veien med å se egentlig at man faktisk har ikke bare et ansvar, men også muligheter å gjøre selv en del, ikke sant, i forhold til å ta valg. Og det gjelder å prioritere en selv. Det et vanlig spørsmål vi har. Hva viktigst i ditt liv? Hva sier hvem, folk da? Og hvem viktigst? Og det veldig, veldig, veldig spennende å se hvordan folk svarer, men det klart, de fleste som har, la oss si hvis de har barn, så vil absolutt det første som kommer, det jo egentlig mine barn. Mm. Og så kommer da, kanskje kommer da min ektefelle, eller partner, eller whatever. Og så kan det komme foreldre eller, og venner og så videre. Noen ganger så kommer også egentlig bikkja foran ektefellen, da vet man også egentlig på en måte hvor hunden er begravet. Men det faktisk sjeldent, det vil si kanskje, hvis jeg skulle si kanskje bare 5% av de som blir spurt som svarer at de selv viktig. Mm, jeg har skutt å si det. Ja, og det jo egentlig et stort problem har det blitt, at vi skal, for det første, vi skal, alt annet viktig, og alle andre viktig, og vi glemmer egentlig at vi viktigst i våre liv, og
Man kan bruke analogien med flytur, hvor... Jeg tenkte akkurat på det samme med oksygenmaskene, sånn, ja, du må ta på den først. Ja, du må ta på den først, fordi ja. hvis du selv på en måte besvimer, eller hvis du selv punkterer yes. i livet, så kan du heller ikke være til noe særlig hjelp, hverken for dine barn eller andre. Så det dette her med å bli mer bevisst på hva som viktig, og hva som... på mange måter kan du si lader dine batterier og hva som tømmer dem. Helt klart. Og så må man ta en beslutning. Det en prosess dette, og det krever også at man gjennom samtale eller samtaler kommer dit hen hvor man etablerer et så godt forhold mellom da behandler og pasient. Hvor man kan begynne å snakke om andre ting som har vært problemer, hvor man kan, og det ikke, vår rolle ikke å svare, vår rolle å spørre. Ikke sant? Det jo viktig. Det må jo være av og til, altså, tenker sånn, når du snakker med folk, og det kan jeg si ikke alle, når du snakker med nære venner som har problemer, sånn, så det jo ofte at de kanskje ikke er helt ærlige, 100% ærlige alt de sier også, at det de vil er kanskje ikke det de egentlig vil, og at man kanskje må luke fram et par sannheter som man ikke har turt å si høyt til seg selv enda. Da. Det er riktig. Ja. Absolutt. Det er også slik at man trenger også å få stilt de riktige, få de spørsmålene, og få dem også fra en person, gjerne en profesjonell person, som man ikke har et forhold til, mm. hvor man kan etter hvert på en måte komme dit hen og si ting som, ting som man kanskje innerst inne kanskje tenker, og uten å være redd for å bli kritisert. Eller, for dette her med kritikk, det er jo epidemisk, eller kritikk og indre kritikk, det er epidemisk. Dette her med dårlig samvittighet for det man ikke får gjort og det man har gjort og litt sånn forskjellig, det skaper utrolig mye uro og stress og veldig mye uhelse. Mm. For det tenker jeg har jo, vi kan sikkert komme over på tema overvekt etter hvert og sånt også, jeg opplever jo de mine bekjente som er litt overvektig, og noen er kjempeovervektige, at de takler så utrolig individuelt. Det er noen som har så utrolig bare komfortabel liv, og lever fint i det, og er helt fint, men har god helse. Altså, de er aldri syke, de klager lite, mens kom helt på den andre siden igjen, så er det også helt motsatt at det er... ja, det er liksom, litt sånn elefanten i rommet, kanskje litt sånn der, dette her med... Som jeg har litt lyst til å spørre deg litt etter hvert om, sånn det her med... Men du må ikke vekse, altså vekt, overvekt, ja. Er bare sånn synlig tegn, veldig enkelt sagt, det eneste som alle overvektige har til felles, mm. det er at de over tid har hatt, sånn sett egentlig, et større, de har hatt større energi inn, energi ut. Ja. Ja. Hva som ligger bak dette er en annen sak. Det samme er også viktig å forstå, det er at man kan godt bli overvektig av å spise veldig sunt også. Mm. Og sånn sett så kan det være egentlig mye bedre enn å være slank basert på et elendig kosthold, og det er jo mange som er slank som har. Mm. Så det er ikke bare overvektige som har et dårlig kosthold. Mm. Ja, det er jo helt riktig. Og jeg vet ikke helt hvor vi var der, men det er litt det her til det også, at man da, til det du sa her, at man setter seg selv liksom i siste rekke, da, eller veldig få sier liksom at det her med å ta på oksygenmasken selv først, det er jo, for ettersett det bare, alle er jo sikkert, når den oppdagelsen kommer på bordet, at for å kunne ta vare på din barn, så må du kanskje være frisk, du kunne stå opp, ha masse energi, du vet hvordan det er å være fyllesjuk, stå opp og skal ta vare på barna dine, det er jo jævligste opplevelse som finnes i hele verden. Men altså, komme til den oppdagelsen der, det krever jo også da noe man vet også som sannsynligvis må til i utgangspunktet da, men så er det sånn, hvorfor forblir man på det vanskelige, miserable punktet så lenge? Til på en måte A, tror jeg, at liksom en lege kommer og sier, nå må du ta deg sammen, for ellers kommer du til å dø. Eller B, at det rett og slett går på selvtilliten løs i det sosiale, at du orker ikke å gå ut for døren fordi du føler at alle ser på det. Men vi er vanedyr, så vi styres av vaner. Og vi styres på mange måter, vår oppførsel
veldig, håper jeg, det har veldig mye med hva vi føler oss komfortable med, og hva vi kjenner til. Det er sånn det fungerer. Og vi også veldig, de aller fleste som ønsker noe annet enn det de har, altså, man blander litt begrep som for eksempel å ønske om endring er ikke det samme som å ha et mål om endring. Og i ordet mål så betyr det også at det målbart blant annet. Mm. Så endring også noe vi redd for, men situasjonen vi har, den kjenner vi godt til. Det finnes en veldig, veldig god og spennende liten bok som ble også publisert på norsk. Jeg tror den utsolgt, så, men man skal ikke finne det på bibliotek, eller så kan man bestille det fra utlandet. Det jo skrevet faktisk av en lege, men det ikke noe bok som har noe med medisin å gjøre, som heter «Hvem tok osten min?». Ok. Eller på engelsk er det «Who moved my cheese?». Og det er en liten bok som man kan lese på halvannen time, eller sånt, og som egentlig er en sånn søt historie om to menn og to mus som lever i en labyrint. Og der finnes det jo de fleste rom i denne labyrinten har egentlig ingenting, og så det noen som har litt grann ost, og så det veldig få rom som har masse ost. Hmm. Så leter de etter den osten. Og etter mye om og men, så finner de et rom som stappfullt med ost, og der setter de seg ned og spiser og har det deilig og synes det veldig godt, og faktisk de to menneskene der, som også, det fire personligheter som skildres egentlig, de menneskene, de bygger sin tilværelse, sitt liv, sitt hjem rundt denne osten. Hmm. Men så spiser de jo den osten, og det ingen som kommer å fylle på, så det blir mindre og mindre, og på et tidspunkt så skjønner jo de to musene, da, de ser jo at det blir sånn, de har en dialog seg imellom, og de tar på seg sine sko, som det står i den boken, og så går de tilbake til labyrinten for å lete etter ny ost. Mm. Så blir de to menn igjen, eller mennesker, så de, og da det to litt altså, forskjellige personligheter. Det en dialog seg imellom. Den ene bekymret, for de ser egentlig at det blir mindre og mindre ost, og så begynner de å prøve å få den andre til å bli med på og kanskje prøve å lete etter ny ost. Men den andre personen, den svarer med at bare vent og se, det kommer ny ost. Eller man kan ikke huske hvor vanskelig det var å finne den osten, hvor mye måtte lete. Mm. Ikke sant? Så den holder den andre, altså de igjen, osten forsvinner, de begynner å gå masse ned i vekt og bli utsultet, og på et eller annet tidspunkt da den ene av de to går ut og begynner å prøve å finne ny ost, mens den andre da blir igjen og sannsynligvis dør. Og mens den leter etter ny ost i den labyrinten de finner, altså de fleste rom har jo ikke noe ost, noen er jo litt små biter nok til for å overleve. Mm. Og så kommer det til et punkt hvor han finner da, et rom fylt av ost, og da er jo selvfølgelig musene allerede der. Mm. Og det han skriver da på, som graffiti på veggen i labyrinten, det essensen med boken, så, og hovedessensen hva ville jeg ha gjort hvis ikke jeg var redd? Og det jo egentlig veldig ofte, så det som holder oss tilbake fra en nødvendig endring, det er at vi redd for hva som kommer. Og hva bunner den redselen ned i da? Altså, det ukjente, du vet at mestring? Ja, og de fleste mennesker, vi kan si vi har mer eller mindre, vi har behov for kontroll. Noen mennesker har jo veldig kraftig behov for kontroll, og andre mindre. Vi tror vi kan kontrollere livet, realiteten jo at vi ikke kan det. Ja. Ja, så, og det eneste som sikkert og som livet, jo at det kommer til å være endring. Så på godt og vondt, det vi har i dag, så det kommer til å bli annerledes. Det er eneste sikre. Mm. Så, og Einsteins definisjon på intelligens, det vår evne til å forholde oss til endring. Mm. Så, og det har alltid vært
Sant, det spesielt sant nå for veldig mange, fordi vi lever i utrolig både spennende, men også tider med store endringer. Mm. Strukturendringer i samfunnet. Mm. Så hva det... hva det du ser på en måte det folk griper vanskeligst rundt der, det her med kosthold? Endre kostholdet, eller rett og slett motionere er jo også en... Alle endringer kan være vanskelig. Noen er vanskelig enn andre, og ikke minst det som er litt av målet her, kan det ikke være å bare gjennomføre en endring i to uker, og så falle tilbake til det man gjorde før. Fordi ja. Det er kun varige endringer som fører til varige resultater. Det gjelder alt. Jeg tror at endring er primært en mental prosess. Og hvis ikke man har kommet dit hen hvor man gjør den med glede og fordi man ser fram til det som kan komme, ja. Hvis man ikke tar en sånn positiv, hvis man ikke går inn i en endringsprosess fordi man må eller fordi man er tvunget til å gjøre det, så er resultatet som regel mye bedre. Så det er denne prosessen på mange måter som vi forsøker å hjelpe folk med å komme til. Fordi du kan heller ikke, altså det er ikke, å endre kostene mer, alle vet mer eller mindre hva som er sunnere i hvert fall enn andre ting. Det vet man. Like mye som man vet at det er skadelig å røke, ikke sant? Men det måtte jo faktisk en røkelov til. Det kan man ikke ha når det gjelder kosthold. Mm. Så her må det være egentlig at man gjør det fordi man vil seg selv godt. Det er litt tabu det der å snakke om altså, ja, alt fra vekt til så kostholdsbiten. Altså, det med tobakk og alkohol er jo liksom ikke noe problem å rettesette folk og si at nå må du roe ned på det greiene her. Liksom. Det er ikke noe trivelig når du drikker, og du blir ikke noe bra av det. Du får dårlig helse sammen med tobakk. Men liksom, å si det samme kosthold er jo fortsatt ekstremt tabu. Altså, det er jo flere årsaker til det. Bare ta mikrofonen litt nærmere. Bare dra den til deg, så har du... Det er flere årsaker til det. For det første så kan du si, i motsetning til alkohol og tobakk, så vi kan fint leve uten. Finere. Mm. Så er kosthold noe vi må forholde oss til. Det er faktisk ikke bare den gleden eller sorgen den gir, men det er også absolutt nødvendig for at vi skal i det hele tatt leve, og at vi skal også ha god helse. Og så kommer jo kultur veldig sterkt inn i dette her med kosthold. Altså, nordmenn og kinesere har jo ganske forskjellig matkultur. Mm. Og det er egentlig noe som man har arvet gjennom alt fra masse generasjoner til tusenvis, eller noe sånt, skal jeg si, i hvert fall veldig lang tid. Ja. Og det opplevde jeg, husker jeg, tilbake i for, 15-16 år siden og sånn. Da på en måte den debatten også rundt meg blåste på sitt verste, så husker jeg at jeg hadde, det var en intervju med NTB, hvor de spurte meg liksom, hva med den norske matpakken var det? Jo, så svarte jeg litt sånn forskjellig, så sier de jo, hva med brunost var det da? Mm-hmm. Så sier jeg, hva med brunost? Det er liksom hva jeg mente liksom, om brunost som sånn. Så sier jeg, hvis vi skal se det sånn rent ernæringsmessig, så er egentlig brunost temmelig lik melkesjokolade uten kakao som er positivt, og med karamellisert sukker, altså melkesukker, som ikke er så positivt. Mm. Så det er noe fakta. Det ble jo på en måte, det ble forsidet på det tidspunktet i avis. For egentlig hvorfor? Fordi brunost er jo egentlig en veldig en slags symbol. Ja, det er akkurat det der. Ja. Og da ble det på en måte presentert som en måte, sånn slags angrep på noe sånt. Du angriper jo Norge, det er nesten. Ja, og det var jo egentlig definitivt ikke min Nei. Ja. Det er jo samme med sånn der, ja, med brunost. Jeg tenkte også på ikke sånn, med Grandiosa, og så har jo sånn spesielt ståsted i befolkningen, altså de tingene her vi har vokst opp med, som jo, for deg som kom, når var du kom til Norge egentlig? Jeg kom til Norge i 1986, og det er klart, på mange måter så kan du si også at jeg har tenkt mye på det, men ja, altså jeg kommer jo fra en annen kultur, jeg kommer fra Hellas, og jeg vet ikke om jeg vil si at jeg har noen fantastiske sånne hellige kuer når det gjelder kosthold som jeg har tatt med meg, men jeg vet at sikkert folk i Hellas har sine. Mm.
Men jeg tror nok at en god del av det jeg har sånn sett sagt for, og formidlet, at jeg kanskje ikke har ville gjort hvis jeg var født og oppvokst i Norge. Mm. Fra du kom fra slutten av 80-tallet og til det her, liksom, den, her, ja, den debatten du snakket om i sted, den som eksploderte på sett og vis i, jeg tror det var 2002, ja. Når jeg var og googlet i sted. Det er 18 år siden. Det er riktig. Så tiden flyr her. Det gjør det. Men så har du sett hvordan kostholdsdebatten i Norge, for du har jo alltid vært interessert i det her, men altså, hvordan den har endret seg fra 80-tallet, 90-tallet og helt til liksom, du begynte å involvere deg på begynnelsen av 2000-tallet. Hva slags utvikling så du da? Jeg synes at debatten nå er roligere og sånn sett også mer, la oss kalle det på engelske ord, civil, med, og det er ikke like steile fronter. Det er mange årsaker til det. Det er både en modning. Folk og nordmenn spesielt har også reist mye. De har også sett at tross alt ting kan gjøres på forskjellige måter. Det har også kommet mye forskning som har på en måte dempet disse frontene, og ikke minst forskning som viser at tross alt det finnes ikke en sannhet som gjelder alle, og at det er forskjell på, altså at persontilpassning er viktig, også når det gjelder kosthold. Så jeg synes at det er bedre enn det det var. Det var ikke noe god opplevelse for meg, det som skjedde på det tidspunktet. Men du, for du var jo overhovedet ikke noen offentlig person før det her. Det er helt riktig. Så jeg var hverken offentlig person, og hadde aldri egentlig noen ambisjon om å bli det. Så ble det jo bare. Og så måtte jeg forholde meg til det, og på et tidspunkt også ta en beslutning, når det måtte være sitt mest belastende sånn sett, vil jeg si, så var det om jeg skulle liksom trekke meg tilbake, om jeg orket dette. Men jeg hadde jo egentlig hatt allerede jobbet såpass lenge med pasienter og sett effekten av blant annet kosthold og livsstilsendring. Og visste, og jeg er ganske, for de som kjenner meg virkelig, så vet jeg at jeg er utrolig nøye når det gjelder å følge med i forskning og litteratur på det som opptar meg. Så jeg kan definitivt ikke alt, og ingen gjør det. Men jeg prøver i hvert fall å holde meg oppdatert, og er veldig nysgjerrig og interessert. Så de visste i hvert fall at jeg visste at dette var ikke, følte meg ganske trygg på saken. Så var spørsmålet om jeg orket det personlig. Og så tenkte jeg at nei, dette er såpass viktig for såpass mange at jeg må stå i det. Og skal vi ta oss og snakke om hva var det debatten egentlig gikk her? For de som er såpass unge og ikke fikk det med seg eller husker det, eller resten bare for å friske opp litt sånn. Ditt ståsted var jo da at du stilte stort spørsmålstegn med det norske tradisjonelle kostholdet, med brød. Deler av det. Med poteter, ja, deler av det. Og introduserte også på en måte alternative ting som da egentlig satt i gang en slags krig i presten, hvor du da egentlig ble stående, ble følt at du sto veldig alene mot type professorer, universiteter, helsedirektoratet, og at det ble en sånn skikkelig. Altså, kjernen, jeg kan kanskje ta litt bakgrunn for min interesse, og så hva egentlig saken gjaldt og gjelder. Jeg er altså utdannet lege, og spesialiserte meg i indre medisin, og hadde fokus på hormonsykdommer, jobbet mye med diabetes og insulinresistens og så videre. Det gjorde jeg i Norge, jeg har vært et par år i USA, og jeg har, siden jeg var kanskje 10 år gammel, så har jeg også vært veldig interessert i matlaging. Så det kom et punkt hvor jeg innså, spesielt da jeg jobbet i USA, hvor jeg jobbet i en avdeling med veldig med starkt overvektige personer som var sengeliggende på grunn av sin fedme, så begynte jeg å prøve å lese litt mer om den hormonelle bakgrunnen for dette. Altså, ikke sant? Og hormoner har jo med alt vi gjør i livet vårt å gjøre, det er jo involvert i alt. Og da begynte jeg å se egentlig at her var det en god del anbefalinger når det gjelder kosthold som ikke stemte overens med det vi visste fra både fysiologi og hormoner og så videre. Og veldig mye hadde også egentlig med hvordan mat påvirker blodsukkeret vårt og hvilke konsekvenser det har for det. Og også hvorvidt en del av de matvarene som blir anbefalt, hvor egentlig
mye rimer det med det som menneske som art er da, utviklet gjennom evolusjon for å kunne spise. Mm. Så, og jo mer jeg leste, jo mer begynte jeg å se at nei, altså, her var det noe som ikke stemte, og jeg var ikke den første som tenkte på det heller. Så jeg leste også de som da mente noe annet, og jeg så på litteraturen allerede, som hadde det kommet på det tidspunktet, var det allerede forskning som da tydet på at, og det var saken gjeldt, det er at i flere ti år så har befolkningen blitt anbefalt om å redusere fettinntaket i kosten. Mm. Og det har vært egentlig av den enkle forklaringen, når det gjelder i hvert fall fedme, at fett har flere kalorier per gram enn karbohydrat og protein. Det har altså 9 kalorier, teoretisk. Og så at man ved å sånn sett kutte ned på antall gram fett man spiser per dag, så vil man gå ned i vekt. Ja. Det er nå egentlig rimelig enighet at, om at det ikke er slik det fungerer. Yes. Og, ja. Like lite er sant, og det er også enighet nå i dag, men det har tatt mange år. Og, ja, det føler jeg mainstream på en måte. Ja, altså, det er også egentlig på en måte at å gå ned i vekt, det er viktig å trene for å gå ned i vekt. Mm. Det er viktig å være fysisk aktiv for å ikke gå opp i vekt, og det er viktig også for å forebygge vektoppgang på nytt etter vektreduksjon. Yes. Men å gå ned i vekt med trening, det er en myte. Det skal så mye til at hvis man i hvert fall ikke snakker om 1 og 2 kilo, så er det ikke det som fungerer. Så det dreide seg om å se på hva det var som førte til de uheldige hormonendringer og hvor insulin spiller en stor rolle. Hva er det som spilte stor rolle når det gjelder kostsammensetning? Og da var det jo nok ganske lett å se at det var primært sukker og stivelse, altså lett fordøyelige eller lett opptakelige karbohydrater, som belastet blodsukkeret mye, og som førte til en rekke uheldige endringer herunder stimulerte appetitt blant annet, da, men ikke bare. Og ferdigprodukter faller vel også under den kategorien der, litt sånn, eller det vi kaller for ferdigmat, frossenmat. Ja, altså ferdigmat, man kan si mye om ferdigmat, og det er ikke bare en ting å si, altså det er ikke en sammensetning, men kanskje det verste med ferdigmat, hvis vi snakker om type fast food da, så er det jo også måten det blir, det har blitt bearbeidet, og hvor veldig mye av alt som egentlig er fornuftig er blitt fjernet underveis. Det smaker godt, fordi det er ikke noe vanskelig å lage noe som smaker godt. Du må bare ha omtrent like mange kalorier fra fett og karbohydrat, så er det vi liker det, så morsmelken, morsmelken har samme sammensetning. Og masse salt. Ja, så det er jo egentlig ikke vanskelig. Ferdig mat kan også være, eller halvferdig, det behøver ikke å være usunt. Men det kan være, i hvert fall man kan si såpass mye at helt naturlig ubearbeidet mat er sjeldnere skadelig. Mm. Og det er jo litt av liksom grunnpakka. Kommer ikke dette alle helseråd på en måte? Og det her, type også sånn, dette er jo informasjon som jeg tror liksom alle vet nå i informasjonstiden med internett. Og, liksom, og når det har gått så mange år og vi har funnet ut så mye mer om mat og kosthold, at det der må liksom bruke gode råvarer, spise variert. Alle vet jo det her nå. Og hvorfor gjør man ikke det? Og hvorfor gjør man det ikke? Altså, det er jo ikke noe hemmelighet lenger. Det går egentlig, på en gang, så kan du si til syvende og siste, det er egentlig et valg som kan være, ofte er ubevisst egentlig, men det går på hvorvidt man velger å leve basert på viktighet, eller på det som haster. Og vi har fått egentlig en slags liv eller samfunn hvor vi skal, hvor det er utrolig mye vi kan gjøre. Mm. Det er utrolig mye som kan oppta vår tid. Ikke minst gjelder det egentlig internett og tablets og smarttelefoner. Mm. Hvor det er så mye altså, som vi kan gjøre, hvor det ender opp, for den eneste ikke fornybare ressurs er jo tid. Ja. Ja. Så hvis noe egentlig opptar vår tid, så har vi ikke den til andre ting. Mm. Og da kommer selvfølgelig også en industri som da forteller oss at, og reklame som sier liksom, ja, kjempeenkelt, ferdige retter, shortcuts her og der, yes. Ikke sant? Så, og det vi kjøper, når vi kjøper egentlig ferdig mat, så kjøper vi ikke primært mat, men vi kjøper egentlig tid, det er det vi gjør. Mm.
Husker du de første mikrobølgeovnproduktene? Ja. De kom vel når jeg var i slutten av tenårene, tror jeg, og da kom jo mikroproduktene inn på butikken, og en av de første tingene var Hold It, tror jeg, og sånne piroger du kunne varme opp. Jeg husker TV-reklamene, de kjørte beinhardt på TV-reklamene, ja. Og jeg var jo midt i det sikre målgruppa, kjøpsgruppa der, og kjøpte masse av det. Mm. Det smakte jo, altså, hva faen, altså, man er tenåring, 20-åring, så spiser man jo alt mulig slags skit. Da gikk man fra frossenpizza til det på en måte, men mikromat var jo. Og som tenåring så har du jo 1000 ting å drive med. Du skal spille spill, du skal henge med venner, du skal ut på byen, du skal liksom, og bruke ikke så mye penger. Ja, så det var jo ekstremt høy forbruk, husker jeg, av frostmat og mikromat. Og du kan si for barn så kan du heller ikke, det som er galt når det gjelder det du beskriver nå, det er at barn på mange måter, da skal virkelig være de som velger, skråstrekk dikterer hva de skal spise. I utgangspunktet så er det jo når det gjelder forhold mellom foreldre og barn når det gjelder spising, så er det da foreldrens rolle å sørge for at de tilbyr mat som de mener er fornuftig. Fornuftig betyr ikke fanatisk og at ingenting skal være, altså jeg får si, det er plass for veldig mye egentlig heldigvis med måtehold. Men det er foreldrens rolle å tilby. Det er barnas rett å velge om de vil spise eller ikke, og hvor mye de skal spise. Så, og det blir feil når barn dikterer hva som foreldrene skal tilby. Yes. Og det blir også feil når foreldrene krysser på en måte den grensen og begynner å enten fortelle om barn skal spise, når de skal spise, og hvor mye de skal spise. Mm. Når de skal spise også, tenker du at når de skal spise også, for middag for eksempel? Ja, altså, vi må også spørre oss, så det er sånne ting som vi er vant til kulturelt, og det er veldig hyggelig å sitte sammen rundt bordet, men jeg vil si at det er egentlig spesielt hyggelig å sitte sammen i det hele tatt, og så kommunisere. Mm. Noe av de største problemene nå, det er egentlig at selv om man sitter sammen og spiser sammen, så sitter jo alle sammen med sin smarttelefon og ikke kommuniserer. Ja. Så, men i utgangspunktet så er det jo ikke det viktigste, det er ikke at alle spiser sammen, hvis man tenker også logisk på det. Mm. Det er ikke gitt, og faktisk, jeg tror ikke at i en familie med 4-5 personer, så blir alle sammen like sultne akkurat klokken 5 eller 6 eller 7. Mm. De blir sultne når de blir sultne. Mm. Og det ideelle ville vært egentlig å knytte og koble sultfølelsen med matinntak. Det er egentlig også det normale. Et dyr vil spise når de er sultne, og de stopper når de har blitt, ikke sant? De tenker ikke, kanskje får de ikke mat igjen. Så, men hvis man skal spise, alle sammen, hvis det er klokken som avgjør, og så sier klokken 6 er det middag, så risikerer du at et barn som har kommet tilbake fra skolen, som var sulten før, hvis at sultfølelse går over, heldigvis det også, så har altså sultfølelsen kanskje gått over. Og barnet er ikke sulten lenger, så skal man da tvinges til å sette seg ned og spise, og hvis det ikke det er noe som er kjempespennende, for eksempel, altså dessert er det jo selvfølgelig alltid plass til. Så det er mye lettere også for et barn egentlig å si nei, jeg vil ikke. Mm. Og så begynner egentlig den der diskusjonen, men du må spise, og nei, jeg vil ikke, og alt det der. Og så begynner også denne belønningen også, ikke sant? Hvis du spiser det, så får du det. Mm. Så alt dette her blir jo egentlig forstyrret på mange måter, unødig, også forholdet foreldrene og barn, og skaper også, kan skape problemer med forhold til mat da, som barn har. Så det er ikke unaturlig for et barn å tenke på at mye annet er viktigere enn akkurat det å spise sunt. Det må komme fra foreldrene, og foreldrene må da være det viktigste de kan gjøre, være selv bra rollemodell. Jeg tror mange småbarnsforeldre kan kjenne seg igjen i mange ting der. Altså det, bare ta sånn anekdotisk, min filosofi på det er da, at jeg er jo veldig opptatt av at barna skal få fisk. Og det vet jeg jo av fenomen at det er vanskelig. Barn har vanskelig for å lære seg å spise fisk. Derfor er det sånn, ok, jeg gjør det som en slags investering. Jeg tvinger det ikke, men jeg vil at de skal spise fisk 2 ganger i uka. Og det er sånn, filosofien er at det må smakes på. Fordi det viktigste for meg i den filosofien er at de skal lære seg fiskesmaken, for det er en litt vanskeligere smak enn kjøttdeig, spagetti og de her lette middagene. Så det viktigste er at det blir smakt på, og at den smaken blir en vane i ganen, eller skal vi si på en måte at det ikke blir sånn en overraskelse hver gang kommer fisk, så er det et helvete løs rundt middagsbordet, og det er liksom at det går mer naturlig. Og når jeg ser jo det på den eldste nå, for å fortsette det, så er det sånn, da jeg ser at en 6-7-åring nå spiser jo fisk etter eget ønske, liksom, det er ikke noe sånn pyton vondt eller noe, men spiser det når de har lyst på.
Mens den yngste er jo mye vanskeligere, der på den igjen med liksom nesten, jeg føler jo at det indoktrinerer dem på en positiv måte med en slags investering at bare, jeg håper det her, at du sier takk en gang i fremtiden, eller på en måte at det her kommer du til å bare få en veldig, det her kommer du til å bli lykkelig av i fremtiden når du blir voksen, at du har liksom spist mye fisk, kanskje litt mot din vilje når du er ung. Det, jeg synes det er litt riktig, du skal ikke tvinge dem for å spise, og det gjør du sannsynligvis heller ikke, du kan ikke gjøre det heller, men å tilby det, ja. Og prøve å gjøre det delikat og smakfullt, og at du skal i hvert fall forvente at de smaker før de sier nei, det smaker ikke godt, for det kan du ikke si før du har smakt. Yes. Det er riktig. Siden så er det å være, jeg tror at som foreldre, jo mer nøytral man er, jo mindre på en måte fast man lager rundt akkurat spisingen eller ikke spisingen, så desto bedre er det. Det vil si, en ting i hvert fall som jeg vil si, det er helt vesentlig, og det er barn må da ikke tro at det er veldig viktig for foreldrene om de skal spise eller ikke, og hva de skal spise. Mm. For da kommer det til å bli brukt mot deg. Det er ikke noe tvil om at det kommer til å bli liksom en slags hva skal jeg si, kamp, og hvor de sier, ja, men jeg vil gjøre det hvis jeg. Enten fortalt på den måten, eller at det ender opp. Man må bare tilby dette. Ja, forventer jeg at de får smakt før de sier det liker jeg ikke. Og de må også, det er ikke noe dumt egentlig å ikke spise en middag. Det å gå sulten, det er ikke noe... Det sier pappa. Det er ikke nødvendigvis noe problem, ja. Og du skal si så, så, jeg kan ikke huske egentlig siste gang vi fikk, liksom, det var et norsk barn som døde av sult. Ja. Så det kommer ikke til å skje, det er helt fint. Faktisk, kanskje til og med litt faste kan være bra. Ja, det må vi også snakke om, men det er jo helt klart det å faktisk gå sulten og være klar til middag, det er viktig, og det er min mor er jo helt observant på at barn skal på en måte til enhver tid være mett, da. Og der er det jo liksom, det synes jeg jo virker jo helt hinsides å si, liksom, og det er bra liksom det med sult, det er liksom noen, og det er kanskje et liksom problem også, tror jeg, sånn, jeg har jo drevet med periodisk fasting i nesten litt over to år nå, og veldig happy med det, synes det funker bra, og jeg må si at den der, etter å ha gjort sånne 48 timers faster og litt lengre type fasting, bare det å kjenne på en ekte, menneskelig, genuin sultfølelse er helt jævlig og fantastisk på en gang. Å avslutte en sånn lang faste, det gir på en måte noen slags nye aspekter og bilder og opplevelser av maten som jeg aldri opplevde før. Da. Mm. Så det er helt klart at det der med sulten er noe vi har, i hvert fall min generasjon, har blitt på en måte fratatt, eller vi har bare fjernet det fra kartet. Vi har mat tilgjengelig hele tiden. Vi propper i oss noen små snacks mellom måltidene, og vi opplever så veldig, veldig sjeldent en sultfølelse. Og da blir det lettere å bli også både kressen og ikke sette nok pris på det. Mm. Er du virkelig sulten, så spiser du, altså, man spiser hva som helst, mer eller mindre. Så det er jo, det er viktig dette, så, men da kommer det igjen egentlig at den, ok, sultfølelse i utgangspunktet når det skjer, og hvis man ikke vender seg litt til det bevisst, så er den i utgangspunkt ubehagelig. Og det skal den også være, fordi den skal få oss til å spise. Ja. Så er det veldig lett å overføre den følelsen, eller jeg kan si det å prøve, man elsker jo sine barn, så man vil helst egentlig at de ikke skal egentlig oppleve noe negativt. Men sultfølelse er egentlig ikke noe negativt. Og det er i hvert fall ikke noe farlig. Så jeg tror at det er faktisk veldig fornuftig å ikke gi etter, og så bare som foreldre tilby bare det som barn vil ha. Mm. Altså dette her på en slags barnematt-ghetto, ja. Som man har skapt også på restauranter og så mye, hvor man har liksom de berømte pommes frites og pølser som er liksom, måtte, det barna blir måtte, rolige. Ja, ikke sant? Det er det de skal ha, og foreldrene ja. Blir også det. Mm. Det tror jeg ikke at man, egentlig tror jeg ikke at dette er noe som er bra for barna og foreldre, kan det være, liksom, kanskje, være litt mer bevisst og stå litt grann i det, tåle. Ja, helt, det er jo tilbake til investeringsideen, da, at ta den kampen. Altså, jo flere kamper du tar når barna er små, jo mer får du igjen for det senere, og det er der med å liksom gi de barnevennlige middagen hele tiden, det gjør jo bare at ting blir vanskeligere og vanskeligere og mer ensidig over lengre tid, og det gjør også at man blir veldig lat. Så tilbake til det vi snakket om i sted, som er bare sånn, ja. Ikke det den store elefanten i rommet her, at
latskap når det kommer til spesielt kosthold, at man velger de enkle løsningene. Vane. Ja, for latskap, det er ikke et ord du liker å bruke. Men det er vane, altså sånn er vi. Altså, vi mange mennesker altså, kan godt spise, de har funnet en eller annen frokost de liker, og så spiser de en frokost en hver dag til de blir lei. Det tar sånn i snitt 7 dager, men noen tåler mer enn det. Jeg tror at du brukte ordet kamp. Jeg synes ikke at det skal være en kamp. Det faktisk det det ikke skal være, men da må foreldrene også ha den på en måte... den holdningen at mat om barna spiser eller ikke spiser, er ikke foreldrenes problem. Og dermed skal man heller ikke begynne en kamp, fordi en kamp krever jo også to personer som kjemper. Mm. Hvis den ene sier, men det er helt i orden, hvis ikke du vil ha fisk, da er det heller ikke noe annet da, den dagen. Og jeg sier heller ikke at man skal torturere barna ved å lage hverdag ting du vet de ikke spiser. Mm. Det er tross alt de aller fleste har også noen ting som de liker som er fornuftig, ikke sant? Ja. Så det gjelder å introdusere og tilby det, være tydelig, spise det selv, det er jo veldig viktig som forelder. Ja. For hvis de ser egentlig at hvis foreldrene ikke spiser, så kommer de, barna i hvert fall ikke til å gjøre det. Og ikke lage noe nummer ut av om de har spist eller ikke. Det er deres, faktisk, det er deres rett å spise eller ikke spise, og hvor mye. Mm. Altså vi som voksne, vi ville ikke likt at noen sto foran oss og sagt, ja, jeg ser det, du har ikke spist ferdig her, og hvorfor har du ikke gjort det? Og spis litt mer nå. Vi gjør det ikke, som voksne, vi gjør ikke det overfor hverandre. Bare militære. Jeg husker okay, at det var helt jævlig. Men da merket jeg det. Jeg var heldig, jeg hadde en annen militær opplevelse, men det er greit. Det liker vi jo ikke, og det liker ikke barn heller. Nei. Nå falt jeg jo helt totalt ut av det militære, det blir fint her ut her, ja, men... for det er det du sier, ja. For jeg var litt opptatt av det med latskap, og du sier at det er vaner. Og jeg har jo på en måte... Min egen opplevelse av det med vaner er jo... av og til når man er sliten og ikke orker å ta det skippertak om å lage en god middag fra bunnen av, det krever jo litt planlegging, innkjøp, så er jeg jo såpass lat at jeg går for de enkle løsningene selv. En gang iblant. Jeg føler at jeg er ganske sunn, trener bra. Så jeg unner meg på en måte den grandiosaen eller det lite sunne måltidet. Og da kjenner jeg som at nå er det latskapen som kikker inn her. Og da tenker jeg, det er liksom også et tabu, tenker jeg, det der med at faktisk det er, tror jeg, både liksom med trening, kosthold og alt det her med liksom disse problemene bunner ned i, handler veldig mye om også latskap, men det er et veldig sterkt ord, og jeg tror det er et ord kanskje ikke altså, du kan hive rundt det. Heldigvis så er det jo slik at det er plass for ganske mye. Så kan jeg si, hvis man hovedsakelig gjør noglende fornuftige ting og valg, så er det plass for unntakene. Så det er det. Så det er ikke noe, det skjer ikke noe alvorlig. Ikke sant? Det er når det som ikke er noe særlig fornuftig blir på en måte blir det man gjør til daglig som blir et problem. Jeg vet ikke om du husker den filmen med, som heter Super Size Me, ja. Som kom. Og det var jo, da var jo poenget var at den journalisten skulle da spise alt kun fra McDonald's, og så skulle det være, også hvis det var i USA, og hvor de ofte tilbyr deg, liksom, jeg vil betale kanskje 20 cents mer, og så blir det dobbelt størrelse. Mm. Da får du liksom ekstra valuta for pengene. Ja, og, man, ja. Og da skulle han alltid takke ja til det. Så etter en måned så var han ødelagt helsemessig, fordi han spiste kun det. Mm. Selvfølgelig hvis man hadde gjort den samme studien hvor han spiste en gang i uken for den saks skyld, så ville han ikke fått det samme. Så jeg tror også at man skal være såpass realistisk og si at det er situasjoner, det er også matvarer som vi liker så godt, at hvis det blir forbudt, eller hvis man sier at vi skal aldri spise det, så blir det for det første en stressfaktor, og det andre det blir også at man får ekstra fokus på det. Og barn gjør det i hvert fall. Så hvis du sier at nei, du skal ikke spise sjokolade, du skal ikke spise potetgullene, ikke sant? Så blir jo egentlig fokuset blir det der. Og da vil de frotse altså, hver gang de får anledning for å gjøre dette. Så jeg er ikke så veldig, jeg tror man må være litt realistisk, og hvis man i det store og det hele har rimelig ok valg, så er det plass også for den enkelte, kan jeg si, altså, utskeielse eller det som ikke er så veldig fornuftig.
Ja, altså det alt handler om på en måte det store og hele. Altså de fem hverdagene er jo viktigere enn de to helgedagene når det kommer til, til det, vaner. Ja, og det man spiser mellom nyttår og jul. Men hvordan er ditt eget kosthold da? Hva spiste du til frokost i dag? Jeg spiste ikke frokost i dag, fordi jeg har nå de siste halve året i hvert fall prøvd å se hvordan det fungerer med den berømte tidsbegrensede tidsavgrensede faste. Så spennende. Ja. Hvordan går det? Jo, vet du hva? Det fungerer, det må jeg si at det fungerer utrolig bra. Jeg har opp igjennom sikkert blitt vant veldig til at jeg måtte ha frokost. I motsetning til en del personer som det skal sies, så det er en del personer hvor frokost ikke er så viktig uansett, hvor de ikke er sultne på morgenen. Men jeg har jo da vært det, ikke da jeg var barn. Jeg husker at det var liksom, jeg ble litt sånn litt presset for å spise frokost. Det var også ganske veldig tidlig, skulle ta buss til skolen og så videre. Ja. Men jeg har jo da lest og ganske mye også om ulike varianter av faste og periodisk faste da. Og så tenkte jeg at jeg skal i hvert fall teste det og se hvordan det kjennes. Og det må si forbausende bra egentlig. Ja, helt enig. Jeg nevnte jo kjapt det, og jeg har jo snakket med det her sikkert 100 ganger i podcasten her før, og det er jo like gøy hver gang, men jeg snakker om periodisk fasting, og mitt eget liv så ganske veldig norsk A4 ut da. Det var 2-3 brødskiver til frokost, det var lunsj klokka 12, det var middag klokka 4, kvelds og kanskje noe mer til kvelden. Altså det, og jeg unngikk ikke det mønstret i det hele tatt da. Det var nesten, og hvis jeg mistet en av de måltidene, eller ble forsinket, så ble jeg udugelig, sur, sint, fikk, altså, ja, måtte ha det og kjente det suget. Og det synes jeg var kanskje aller, aller største oppdagelsen og mest fascinerende med å begynne periodisk fasting. Det er bare egentlig bare det enkleste er jo bare å kutte frokosten og så ta det derfra. Det var at den sultfølelsen ble mer eller mindre eliminert. Da. Mm. At det nesten opphører, og du kan gå veldig lenge uten mat til langt på middag, faktisk. Altså, du vet, jeg ser vi ordet på breakfast på engelsk. Det betyr å bryte fasten. Og det er den nattlige fasten som man mer eller mindre har, ikke sant? Det er fengig av noe man har spist sist, og så videre. Så, og det har vært, og jeg har jo selv vært med på å skrive at dette her, det var veldig viktig, og det stemmer, det som fortsatt stemmer, det er at vår såkalt, vår biorytme, eller sirkadiske rytme, er nok basert på at vi skal spise mest av maten tidlig på dagen. Sirkadisk rytme er det, hva vil jeg si? Det betyr biorytme, så du kan si at veldig mye i kroppen vår følger egentlig en slags rytme. Veldig mange hormoner gjør det, for eksempel når vi står opp på morgenen, så er adrenalin og kortisol, stresshormoner, blir høyere. Det er på den måten vi kan faktisk våkne. Og så begynner de egentlig å falle i løpet av dagen, når et lavt nivå sent på kvelden, og enda lavere mens vi sover. Mm. Det er et eksempel. Det er veldig mange ting som har noe sånt. Og jeg leste nå, apropos den periodisk fase, så endte jeg den første og eneste kanskje, forskningsartikkel som er gjort på akkurat det å sammenligne, om det spilte en rolle, om det måltidet man hoppet over, om det var frokost eller om det var kveldsmåltid. Ja, ja. Og det er nok, når man sammenligner det slik, så kom det nok noe bedre ut hvis man spiste frokost heller enn å ha et stort måltid sent. Mm. Men jeg tror at veldig mye av dette er individuelt, og til syvende og sist så er det det man føler seg også komfortabel med, og noe man synes er all right å gjennomføre over tid. For du har jo, altså kan jeg si, sunn mat er ikke sunn før den er spist. Altså, og det samme gjelder egentlig det man gjør. Hvis ikke du ender opp med å gjøre noe, så har det ingen effekt. Mm. Så hvis man finner ut selv at okay, for meg så er jo da det å ikke spise frokost, det fungerer bedre. Mm. Mens for en annen så må de ha frokost, og så kan de lettere hoppe over en sent kveldsmåltid, så gjør man det. Det som er tidlig paradoks med det her, er at man faller jo egentlig på, og det har jeg jo tenkt og diskutert mye med en kompis som vi begge har drevet med her i en lang periode nå, og det at man faller jo også inn i et vanemønster. Selv med fasting, så er det jo sånn, da, la oss si at du, i en arbeidssituasjon, så henter du gjerne opp matpakke eller tar lunsjen rundt 11-12 etter, ja. Men da er du også på en måte inn i et sånt fast mønster, hvor du da spiser, hvis du har et 7-timers vindu eller 8-timers vindu, som er det kanskje mest vanlige i periodisk fasting, og da
da du også litt sånn bundet vanemessig til hva kroppen på en måte forventer til de tidspunktene også, at nå kommer det noe mat, nå kommer det middag, altså det... Det har jeg ikke sett så mye skriverier om, eller diskusjoner om i hele tatt, som litt som Nassim Taleb-type tankegang, jo å randomisere fastingen. At noen ganger så starter du klokka 7 om morgenen og avslutter klokka 3, noen dager starter du klokka 10 og avslutter liksom, hva blir det, klokka 6 på kvelden. At du hele tiden skifter på den klokka her og gjør det til å herde kroppen på en måte med litt, sånn som sannsynligvis også gjorde i forhistoriske tider, at det var ikke at vi ikke har kjøleskap og vi vet ikke når maten kommer på bordet da. Du får si sånn, det i hvert fall både spennende å forske på det og det er noe logisk bak det. Husk altså at både kroppen, en ting at vi styres av vaner. I hele så har man et ordtak som sier at når man dør så er det først sjelen som forlater kroppen, så vanen. Mm. Så, men kroppen også vil tilpasse seg og vende seg til ting, ikke sant? Ja. Så det, begge ting, de tingene stemmer. Så det å forstyrre sannsynligvis, det kan ha noe positivt, det vet vi jo ikke bare. Ja, hva sier, men jeg husker når jeg begynte på denne her, så var det sånn det, den bevegelsen eller den og den litteraturen og den forskningen som var gjort, det var som det var mye på mus, det var mye sånn teorier, det var kanskje ditt og kanskje datt, men at det var mange praktiske fenomener som var vanskelig å komme bort fra, det var det kanskje folk også syntes var spennende, og så kanskje det noen andre fordeler som man finner ut av på et senter som krever mer forskning, men jeg vet ikke hvor langt er det kommet med hva sier litteraturen og forskningen nå i 2020 om periodisk fasting? Altså hvis du spør en forsker så vil jeg alltid svare at det er ikke nok forsket og man skal forske videre. Det er greit. Ja. Men det har kommet en del menneskestudier og så en senest i desember i fjor så ble det publisert da en såkalt systematic review, altså en systematisk gjennomgang av det som av forskning på ulike varianter av det som kalles intermittent fasting eller så periodisk faste. Ja. Det finnes forskning på fullfaste, og den har også blitt brukt og brukes spesielt i andre land, og det er spesielt i tidligere østeuropeiske land, Russland og også i Østen. Hva vil fullfaste si sånn? Fullfaste betyr mer eller mindre at du, det eneste du inntar kanskje grønnsaksjus eller noe til hver, eller sånn en rekke dager. Ja. Og det er også veldig spennende. Det er ikke noe som jeg vil anbefale folk å holde på uten grunn. Mm. Men det er ganske fascinerende å se de betydelige endringer som kanskje er spesielt på kroniske betennelsestilstander og inflammasjon og så videre, men det er ikke selvfølgelig, dette er ikke for å bruke et moderne ord, det er ikke bare kraftig å ikke spise noe som helst, det sier seg selv. Ja. Man kan ikke gjøre det over tid, og det må gjøres kontrollert. Så det vi snakker om nå, det er ulike varianter av periodisk faste, hvor man enten spiser en dag og spiser kanskje 400-500 kalorier den andre dagen, altså det er ikke fullfaste. Mm. Man kan gjøre det også med fullfaste, men i hvert fall veldig mye av den forskningen er basert på at du i hvert fall spiser nok protein, og det tror jeg er riktig, det mener jeg er riktig. Og så har du spiser du en igjen, så kan det være en dag på en dag av. Det kan være at du samler for eksempel og har den, flere har hørt 5-2-dieten, 5 dager på, 2 dager uten. Ja. Så kan du ha den 4-3 hvor du spiser 4 dager og 3, ulike varianter. Og ja. Så kommer denne på en måte hvor du spiser hver dag, men du begrenser da perioden eller intervall hvor du faktisk spiser uten å bevisst prøve å redusere det man spiser. Yes. Det er egentlig det andre. Og så har det kommet da forskning på alle disse variantene. Det finnes mest forskning på disse alternerende dager, altså til sympe, ikke sant? Og, ja. og men det har begynt å komme forskning også på disse periodiske sånn, hvor du reduserer antall timer du spiser. Og det ser ut at det er jo egentlig spennende prosesser som skjer i kroppen og på cellenivå, de timene man da ikke spiser, yes. Som er viktig for fornyelse av kroppen og for å kvitte seg med uønskede ting og få at celler reorganiserer seg. Da. Og de prosessene blir mye mer intensive jo lengre du faster også. Det er riktig. Det, kan si, akkurat dette her med
de begynner nå, altså, det mye som skal forskes, det riktig. Fordi man må kjøre gode nok studier, og så sammenligne, ok, hva skjer hvis den samme gruppen har, si, 16 times faste I løpet av døgnet, eller 18, eller 20, eller whatever. Mm. Man kan godt ha hypotesen til syvende og sist, så må man jo egentlig teste dette her, og det, det testes fordi man har sett at det spennende ting som skjer, ikke bare det alt for mye fokus når vi snakker om sånt plutselig alle tenker at man skal gå mer ned I vekt man går ikke nødvendigvis mer ned I vekt faktisk hvis man ender opp med å kompensere og spise like mye på den kortere tiden ikke sant? Og, og velge helt feil så går man ikke nødvendigvis ned I vekt og det kan også være bra fordi det andre gunstige effekter som det kan være forbundet med det og sånn at også slanke mennesker kan ha glede av det. Så det som spennende effekter jo blant annet på immunsystem som da på en måte kan man si styrkes, betennelse som går ned, altså kronisk betennelse og også på det kognitive og ikke minst da I forhold til kreft så ser det ut at, periodisk faste timet riktig I forhold til behandling spesielt cellegift I forskning kan vise ganske interessante positive effekter da. Ja, jeg veldig spent på hva som skjer videre der. Det også en kan jo bli om ikke kanskje en standard etter hvert også hvis de faktisk finner ut at det her kanskje vårt neste liv, men du tror det så langt fremtid? Ja, nei, jeg så problemet jeg tror at dessverre så har vi et relativt stivt, rigid system når det gjelder, som ikke, spesielt når det gjelder altså kreft, så, som dessverre ikke så opptatt av det som medisin og leger og onkologer som vi skal gjøre for denne kreftpasienten I form av behandling, og hvor man dessverre ikke ser den andre siden av ligningen som pasienten selv, da. Og hva de kan gjøre, og hva de bør gjøre, og all det som kan være. Og det et veldig trist, for det finnes masse forskning publisert, så for de som interessert, så finnes det jo. Men det finner, den forskningen forsvinner, altså det får ikke noe praktisk betydning. Og kreft har passert hjerte-karsykdom som viktigst dødsårsak I Norge I 2017. Mm. En av tre vil få en kreftdiagnos I løpet av livet, så dette her må vi forholde oss til alle sammen. Og dessverre så jeg skulle gjerne sett egentlig at det var litt mer interesse fra systemet, ikke fra enkeltleger og sånt, men fra systemet for andre ting enn bare den rene medisinske behandlingen. Ja, I hvert fall få satt det I system også, fordi det er jo en sånn personlig gang på det her, og jeg mener jo alle bør, som jeg oppfordrer også alle til å høre på liksom, og så prøve ting, hvis du synes det høres interessant ut, og nysgjerrig på det, så bare prøv det ut, og finn ut, det noe for deg? Det ikke det? Så fortsett med et vanlig liv, men jeg synes det veldig kult å bare teste ut alt det her man har gjort, drevet med når jeg levde I snart 40 år, og tester ut ting på hvorfor sover jeg på denne måten, hvorfor spiser jeg på denne måten, hvorfor gjør jeg det, og endre på de tingene som bare sånne dogmer man har, uten å vite helt hvor de kommer fra, om det fra foreldrene, om det kulturen, og det her, og så bare det her å nevne for to år siden bare nevne at jeg drev å faste til folk på jobben eller venner, så sånn at du får jo bare sånn måpende blikk, fordi det jo, for det første tenker folk at man har blitt religiøs, og så det jo noe helt hinsides med kulturen, at man skal sitte med andre og ikke spise av en eller annen sånn personlig årsak, og det litt sånn sosialt frastøtende, liksom, at du ikke skal være en del av måltidet og ikke gjøre det som alle de andre gjør. Ja. Og det jo sånn, selvfølgelig, vi jo mennesker, vi jo flokkdyr, vi liker å tilhøre. Og det ser man også når det gjelder kosthold på, selv om det definitivt en god del som ikke tåler å ha glede av å spise mindre glutenholdig mat, så det jo også blitt egentlig litt sånn, hva skal jeg si, litt bare kult eller vanlig. Ja. Nå dette her med plantebasert mat, det jo selvfølgelig veldig riktig at vårt kosthold bør være plantebasert når det gjelder mengde. Det ikke noe tvil om det. Mm. Og det også de aller fleste, på seg fra inuiter da, og de aller fleste kulturer har jo vært slik. Men det veldig mye kultur I akkurat mat, og vi vil gjerne følge det her, sånn at hvis det liksom på en måte imot det å spise på den måten, så følger man helt det, og tilhører man da sånn så egentlig en gruppe da. Men jeg vet ikke om det nordmenn, eller om det bare folk generelt, men folk virker ekstremt provosert når man begynner å snakke om mat.
og begynner å endre på ting som er liksom oppleste og vedtatte sannheter, så blir folk blir direkte provosert da, og indignerte, og faktisk hvis du stiller spørsmålstegn med noe de driver med, eller hvis jeg peker på noen på jobben som drikker Pepsi Max, og spør hvorfor drikker du så mye Pepsi Max? Altså det er alt, folk blir ekstremt indignert når det kommer til kosthold, også hva andre driver med. Altså det som det er jævlig... du har helt rett i det, og det er klart, min opplevelse er at når jeg møter noen mennesker som jeg ikke kjenner, og så videre, så det første de tar opp, det liksom, er egentlig akkurat alt dette her med kosthold, og det er nesten sånn at de tror at jeg skal være sånn slags matpoliti der og da, ja. Og mene noe. Ja, ja. Og jeg har jo, hvis det er noe jeg har lært i hvert fall alle de årene, det er at dette er ikke et tema som du skal på en måte, du skal ikke begynne å kritisere eller spørre hvorfor folk gjør det de gjør. Og spesielt når de ikke har spurt om det. Selvfølgelig når de kommer som pasienter, så er det en helt annen situasjon. Men ellers jeg holder meg langt unna meninger og kritikk og så videre når det gjelder hva folk spiser og ikke spiser. Er det sånn ernæringspolitikken i Norge, står det mye sterkere enn i andre land? Er det mye mer individuelt og lokalt orientert der, eller er det... Vet du hva, altså det som er litt interessant, jeg vokste opp i Hellas, og jeg er jo veldig ofte også i Hellas, sånn at jeg har beholdt kontakten. Og der er det veldig lite diskusjon om offisielle råd egentlig, de finnes. Men det er veldig lite, og jeg tror at kanskje det som har vært situasjonen i Norge, det er at man hadde... Nå håper jeg at jeg provoserer og sier det, men jeg har egentlig hatt en relativt fattig matkultur før. Og det var jo tross alt resultat av tilgjengelighet. Så det var ganske mange matvarer som ikke eksisterte. Det så jeg med det samme da jeg, i 1986. Nå skulle jeg være bare et år, så det for meg så var det litt eksotisk og interessant å se det. Ja. Men det var ganske begrenset, ikke sant? Olivenolje ble solgt i 250 milliliters flasker sammen med margarin opp i kjøleskap på det tidspunktet. Ja. Hvis jeg skulle kjøpe oregano, ble jeg henvist til apotek for å kjøpe på det tidspunktet, for de hadde krydder. Hva var det siste? Oregano. Ja, det er krydder, ikke sant? Det apotek hadde jo, har kanskje i dag også alle mulige krydder. Så det var jo... denne på en måte, litt sånn, kan du si... Den kulturen som i Norge har hatt i forhold til mat, at man spiser for å leve og ikke lever for å spise. Den har også ført til at når man så begynte å bli eksponert for veldig mange forskjellige ting, at man ikke hadde den på en måte mer sånn kulturelt naturlige arvede måten å håndtere det, fordi det var en del av kulturen. Altså de fleste franskmenn, italienere og greker og så videre, italienere, de har også det er sterkere matkulturer hvis du ser tilbake i tiden. Nå har Norge blitt mye rikere på alle måter, også når det gjelder da selvfølgelig tilgjengelighet av mat. Og kanskje derfor så var det nødvendig, pluss at nordmenn er jo et germansk folkeslag som på en måte, dette her med orden og litt sånn forskjellige systemer og sånn er de er mer opptatt av, og at de skal gjøre det som står i en instruks og bok mer enn en litt mer rebelsk litt sånn det ordner seg type som man har i syden. Ja, altså det med poteten og fiske må jo ha stått i det norske kostholdet siden tidens morgen, for det er vel det de har overlevd. Ja. Jeg skjønner jo betydningen av det, og da jeg uttalte meg, jeg synes poteter smaker kjempegodt, så det har ingenting med smak å gjøre, og det har ingenting... Jeg mente ikke, og mener fortsatt ikke, at punkt 1, man skal slutte å spise poteter, men det er, hvis du har både poteter og brød, flere brødmåltider pluss poteter, hver eneste dag, så går det på bekostning av andre ting som faktisk er mye bedre. Men nå har man de tingene som er mye bedre, man hadde du ikke før. Ja, jeg husker det. Jeg er født i 1982, jeg husker også hva som lå i butikkhyllene på starten av 90-tallet, og det må du arrestere med å si at jeg tar feil, for det husker du sikkert bedre enn meg, men jeg husker sånn, type alt som meksikansk mat, kinesisk mat, alle de her de tingene der kom inn på restauranter og i mathyllene på 90-tallet. Pizza kom, altså bokstavlig talt, nå kan det være rett at jeg tar feil med ett år eller to, men jeg mener nesten at Grandiosa ble faktisk lansert omtrent der hvor jeg kom til Norge. Om det var et år før eller etterpå, det husker jeg ikke, men
Så på det tidspunktet så var pizza noe fremmed. Mm. Det var også noe eksotisk. Det var noe som på en måte øvre middelklasse da skulle holde på med. Og så kommer det inn, for det er sånn det er med trender, ikke sant? Hvor det er noen som er tidligere adopters, eller hva de heter, og så begynner de med det, og så er det flere og flere som da følger det til, og så har det blitt det har blitt sånn slags symbol da, på en måte mer enn noe annet, mer enn mat. Så jeg tror at dette at en god del ting ikke var tilgjengelig, og at nordmenn ikke reiste på samme måte og like mye som de gjør nå, ja. Det har også spilt en rolle. På det tidspunktet så var det jo i beste fall så var det en sånn sydentur hvor, altså sånn chartertur hvor du havnet et sted hvor det var om egentlig å tilby deg precis det du er vant til. Mm. Nå er mange som reiser litt mer, ser liksom forskjellige ting. Vi har jo TV på en helt annen måte. Husk, da jeg kom til Norge i 1986 så var det jo NRK punktum, og så var det jo da Sveriges Televisjon 1 og 2. Og det var det du hadde som på en måte informasjon. Og Ingrid Espelid som stod for ja, og ingen lørdags menyene. Og ingen lørdags- og søndagsaviser og ja. Men hva tenker du om tilbake til litt det sted med mat og fasting og det her med også med sånne autoimmune sykdommer som det også har vært mye snakk om, og det, jeg har vært inne på tanken om å ha prøvd ut, men jeg gidder ikke. Jeg tror ikke helt på det, men jeg tror på de som responderer positivt på det, og det er det her med carnivore-dieten. Det vil si, for dere som ikke vet hva det er altså kun spise kjøtt, og ingenting annet. Som er sånn overraskende mange anekdotiske historier på hvor den største posterboyen for carnivore-dieten er vel kanskje Jordan Peterson og hans familie, som jo har slitt med diverse autoimmune sykdommer og funnet at carnivore er virkelig har hjulpet dem veldig da, som da har liksom vært med på en sånn oppblomstring av hele den ganske ekstreme dieten, vil jeg si, som har fått en viss posisjon og blitt en sånn polar til veganismen da. Hva tenker du om det? Jeg tror i utgangspunktet at alle veldig ekstreme ytterpunkter er i utgangspunktet ikke så veldig lurt. Jeg tror at når det gjelder kostråd, så er det veldig mye som kostråd har til felles med aksjemarkedet. Jeg tror det er liksom jeg tror det er både tryggere å satse på aksjefond versus enkeltaksjer, der spretter det ikke opp og ned hver dag, og så har du større sannsynlighet for å vinne over tid og mindre å tape. Og husk også at kroppen trenger jo veldig mange forskjellige næringsstoffer, og noen får man eksklusivt fra planteverden. Jeg skal ta som et eksempel folat, folsyre. Den er essensiell. Det er kjempeviktig for celledeling, det er kjempeviktig for hjernefunksjon og så videre. Hvor finner man den? Det er kun plantemat. Okay. Så ingen animalsk matvare har jo folsyre eller folat. På den andre siden så har du egentlig vitamin B12, som da finnes utelukkende i animalsk mat. Og det i seg selv, og hvis, når begge de to er blant de veldig få, egentlig såkalte essensielle næringsstoffer, altså det som vi ikke kan leve uten over tid, så forteller det jo at vårt kosthold har vært ment å være et blandet kosthold. Vi har så å si veldig få likheter med faktisk, vi har større likheter med de eksklusivt karnivorer enn med de eksklusivt herbivorer, altså de som spiser kun plantemat. Mm. Men vårt system, våre tenner og hele fordøyelsessystemet og så videre er egentlig nærmest de store apene som spiser hovedsakelig frukt, men de spiser både insekter og så spiser de. Så jeg tror ikke, altså, jeg kan godt forklare nesten også hvorfor noen mennesker får det bedre hvis de har autoimmunsykdom, hvorfor de kan få det bedre ved å utelate en god del plantemat til kanskje spise. Jeg har en forklaring og en teori, og det har med tarmen å gjøre, og så videre, og med immunreaksjoner.
Når det sagt, så det vi ikke vet med sånne anekdoter som ikke testet i forskning, det hva skjer egentlig over lang tid med disse menneskene. Yes. Det vet vi, det de holder på med et eksperiment egentlig, og hva som kommer ut av det, det kommer de til å finne ut egentlig om 10, 15, 20 år, who knows. Mm. Og det litt sånn med periodiske fastinger nå, at hvis de tingene blir satt mer i system, da, eller at nå vet ikke hvordan forskning fungerer, men det jo sikkert visse strenge kriterier for at liksom, ting skal passere gjennom det. Men jeg tenker noe mange nok mennesker driver med det, og det er en fascinasjon rundt det, og man ser fenomener rundt det, så er det jo verdt liksom, å sette i gang de der lange løpene der, for bare å lære av det. Da. Ja, husk når det gjelder periodisk faste, for det noe annet, akkurat periodisk faste, noe helt annet av å for eksempel si at det skal være eksklusivt helt klart. Kjøttetene eller vegan. Ja. Det faktisk rent logisk noe som alle dyr må praktisere, og som mennesker helt sikkert har praktisert. Og det har han praktisert egentlig før landbruksrevolusjonen kom, som jo 15 000 maks år siden, så har mennesket levd egentlig av fisk, altså fangst, altså det man kunne fange, og det man kunne sanke. Så, og det sier seg selv at det var ikke kontinuerlig og sikret mattilgang. Så det naturlige for menneskekroppen, i likhet med alle andre dyr, det at det ville være perioder hvor det var nok mat, for mye mat, og perioder med for lite eller ikke mat. Yes. Så sånn sett så har jo våre gener, vårt system, absolutt egentlig forberedt på å takle dette. Og den forskningen rundt periodisk faste bare viser fascinerende mer mekanismer og resultater som vi kanskje ikke har tenkt over, eller kanskje ikke hadde forventet da, på en måte. Ja, jeg tror helt klart det noe veldig spennende der, og logisk, tenker jeg på liksom, hvordan man tenker på når man ikke har kjøleskap, og så hvordan man forholder seg til mat, og når spiser man mat, ikke minst, og det tenkte på det der med at vi er jo omnivåre, vi spiser alt, og det at det du nevnte her nettopp, det går vel over også, det paleodietten er vel det basically. Altså paleodietten er ikke en eksklusiv hverken kjøttetende eller vegan, men tanken der, det at man i prinsippet ikke spiser matvarer som ikke eksisterte før landbruksrevolusjonen. Mm. Det vil si, i prinsippet så forsvinner alle kornsorter, og mat som du ikke kan spise uten bearbeidelse. Det er jo for så vidt også noe logisk ved det, fordi vete og korn kom jo i vårt kosthold for 15 000 år siden, og det krever ganske mye bearbeidelse hvor vi skal spise det. Det er ingen som kan tygge rå vete eller rug og så videre, så den må jo gå gjennom en prosess hvor det males, hvor det blandes med vann, hvor det liksom stekes og alt det der, før man kan spise det. Og det er jo ingen dyr selvfølgelig som koker og steker maten sin, så det kan vi også si. Så paleo har jo mye grønnsaker også, veldig mye grønnsaker, bare av måte, som du kunne teoretisk, eller i hvert fall spiser også. Mm. Og så har den da egg, og den har ikke melk. Det er for så vidt også rent logisk, kan man også lure på hvilke andre dyr har tilgang. Altså, det er ingen andre dyr som i voksen alder drikker melk fra andre dyr. Men igjen, hvis man kommer tilbake til dette her, ingen sitter med noe fasit. Og fordi, altså det er ikke sånn at spiser du kornprodukter, så kommer du til å få problemer. Men det går liksom på å sørge og spre din risiko. Det er derfor jeg sa det som er aksjemarkedet. Hvis du har et kosthold hvor du spiser 4, 5, 6, 10 brødskiver per dag, og det finnes mennesker som fortsatt gjør, så en ting er at hvilke problemer du kan få av det du spiser mye. Det andre er hvilke problemer du får av det du ikke spiser, fordi du fyller maven med dette. Ja. Så det er på en måte det fortrenger annen mat som er veldig viktig. Og det er ikke noe tvil om at i hvert fall grønnsaker er jo svært viktig for oss. Det tror jeg de aller fleste med veldig, veldig få unntak er enig. Ja. Og jeg er helt enig og helt på nett her, og likevel så er jeg han fyren som spiser da faktisk 8 brødskiver til lunsj. Altså, ja. Og det er jo... Og jeg tenker på det hver gang, men likevel så er det... Og det er kanskje litt tilbake til den der
den late i meg, eller bare vanedyr i meg, som kanskje bedre ord når jeg tenker på noe som du sa til i sted, at det jo vanedyr i meg. Da vet jeg hva jeg skal spise, jeg vet nøyaktig hvor mye jeg skal spise. Oppi det faste opplegget her også, så er det jo viktig for meg som ganske tynn, å trene mye, at jeg må ikke gå ned i vekt, så jeg Nei. Må hele tiden spise den mengden med mat jeg vet jeg må ha i meg, eller så går jeg ned i vekt. Så det jo vanedyr i meg igjen da, som putter i meg masse brødskiver og masse melk, men også prøver jo å variere så mye jeg kan da, utover det, men jeg kunne garantert kutta ned på antall brødskiver. Det vet jeg jo. Altså hovedproblemet jo tilbake til dette med viktighet. Det at vi har så utrolig mye som vi kan bruke tid på, og hvor vi endrer opp situasjonen hvor det for lite tid, og da liksom raske løsninger enkelt å velge. 50-diet, er det en sånn, var det noe du proklamerte, var det en del av din greie, eller nei, var det noe du... Nei, jeg synes det var spennende da den kom. Ja, og så, testet den ut? Og så var den, akkurat den har jeg ikke testet ut personlig, men på det tidspunktet hvor den kom ut, så må jeg si at det var ganske stor avstand som du var inne på, var ganske stor avstand mellom det som da ble presentert, og den forskningen som eksisterte hos mennesker. Og det faktisk forskjell mellom mus og mennesker, selv om det også ganske mange likheter. Mm. Så sånn sett kan jeg si på det tidspunktet, så sier jeg, som jeg generelt tenker, spennende, la oss se hva dette her egentlig etter hvert det vil vise. Fordi som en person, en fagperson, som tror jeg det svært viktig å være nysgjerrig, det også veldig viktig å være en journalist, men det veldig viktig med nysgjerrighet, og det veldig viktig med sunn skepsis. Og sunn skepsis betyr at du skal på en måte ikke avskrive noe bare fordi du ikke vet om det, ikke har lest om det, ikke har satt det inn i dette, eller fordi du har forutsatte meninger. Det egentlig det stikk motsatte enn hva en fagperson skulle gjøre. Ja. Man skal være, det viktig med åpenhet. Så skal man ikke hoppe på det første som å si, fra at noe spennende å la oss se, til å si at dette fantastisk og helt sikkert, da skal man ha ganske mye forskning og bakke det. Ja, nettopp det. Altså, jeg synes man helt kan snakke om det høyt, men det man begynner å proklamere helsegevinstene i det lille prosjektet man driver med selv, det jo da liksom, da lampene liksom burde... Ja, fordi det også, da kan du si også, det like galt hvis man ser har en opplevelse, og så begynner å si fordi det virker på meg, så er det veldig bra for alle. Det er like galt å si fordi alle andre gjør det, og du gjør noe annet, så skal du fortelle deg at det kan da ikke være bra fordi alle andre gjør noe sånt, gjør det på en måte. Så, ja. Jeg stoler faktisk på de som driver og eksperimenterer og forsker på det, men så sier de, jeg vet ikke faktisk om det her er om, jeg vet ikke hva det jeg studerer, eller de tallene jeg ser, eller verdiene, om det faktisk er reelt, eller om det har de og de effektene, men jeg forsker videre på det, og jeg tester på meg selv, og er nysgjerrig på det, og så lenge man, liksom, så lenge man holder seg unna, altså prøver å proklamere for mye helsegevinst rundt det, så er det, det tror jeg det er stedet å begynne, liksom, og, for det blir jo veldig fort sånn campete, sånn, du ser bare hvis du er på internett og går i forum, sånn, du har en karnivor, du har liksom, og veganere er jo altså på en måte, de er jo på en måte gjort humor av hvor ekstreme liksom vegane miljøer kan være på en måte, og hvor politisk det blir også med hele med veganbevegelsen, altså veganisme. Jeg må si at jeg har litt allergi mot ekstreme varianter. Jeg har respekt for den som gjør det, ja. Men selv synes jeg at med mindre du har kjempegode grunner for å følge noe ekstremt også kostholdsmessig, så er det ikke noe, det er ikke det lureste. Jeg tror for de aller fleste så gjelder det å finne også sin vei. Men det også, jeg vet ikke om du har lest den boken som heter Omnivores Dilemma. Nei. Det er en fantastisk bra bok, og det er nettopp egentlig dilemma som vi har som omnivåer som i utgangspunktet kan spise både det ene og det andre, og hvor vi har så stor tilgjengelighet, hva skal vi spise? Og han heter Michael Pollan, han har fått, han som skrev dette, han er en prisbelønnet journalist, også en del dokumentarer som han har vært med på, og han synes jeg også har en ganske fornuftig
egentlig tilnærming. Og han har laget en sånn slags tilbud, hvorav de tre viktigste er spis mest mulig naturlig mat. Spis mest fra planter, men ikke utelukkende fra planter. Og ikke alt for mye om gangen. Så det er jo egentlig de tre tingene, synes jeg egentlig er rimelig fornuftig. Mm. Og jeg er også, jeg synes at når det gjelder bærekraft og miljøforurensning, så har jo, og dette her, og klima, og storfe og metan og alt dette, så er det ikke noe som vi kan egentlig la være å ta hensyn til. Elefanten i rommet er at det er for mange mennesker på jorden, og nå får vi se på et tatt, så kommer det jo en eller annen epidemi som tar rått på en god del av oss. Mm. Men vi er alt for mange mennesker, og når alle disse mennesker skal ha som ideal, og det som USA har egentlig fått som ideal i resten av verden, så ender man opp jo med forsøpling, man ender opp med produksjon som skaper problemer også når det gjelder da mat. Så jeg tror dette er også noe som vi må forholde oss til faktisk, og ta bærekraft må vi egentlig ta hensyn til. Tenk da, men altså når hele verdens helse blir bedre og bedre, at man alle spiser bedre, får bedre kosthold, og man også løser flere og flere kreftgåter, skal si, altså blir man jo enda flere på planeten, faktisk. Sånn paradoksalt ja, altså, nok, på en måte. Du kan si det som er håp, det er at de virkelig store land, fordi hvis du ser i verden, så har vi jo 3 av 7 er jo enten kineser eller indere. Mm. Så det de to landene egentlig gjør, har en enorm betydning for resten. Det har veldig stor betydning hva amerikanerne gjør i forhold til akkurat hvordan de, ikke sant, fordi de bruker så utrolig mye mer energi per person enn noen andre land per person. Da. Mm. Men Kina og India er jo egentlig nøkkelen her. Og du ser India, jeg leste faktisk i dag, at de går inn for å forby plast, engangsplast og plastposer og så videre. Mm. Det har selvfølgelig en enorm betydning. Ja. Altså det som, ikke sant, når et land som dette gjør det, så ja. Har det jo ekstremt stor betydning. Så vi får jo bare håpe at på en måte denne berømte sunn fornuft på et eller annet tidspunkt slår inn. Og du ser også at i hvert fall når det gjelder dette med befolkningsvekst, så når land får en høyere levestandard, så begrenser de også egentlig antall barn de har. Ja. Så vi trenger definitivt ikke flere på jorden. Det tror jeg er det som egentlig ødelegger det meste. Ja, det kan være sant i det. Altså det men blir vi egentlig flere på jorden? Er det ikke sånn at den veksten flater ut nå? Ja, det flater ut nettopp fordi land som Kina og India begynner egentlig, og du ser at veksten går ned. Den har gått ned allerede i vestlige land og i utviklede land, så det eneste egentlig, eneste område, eller geografisk område hvor det er vekst, det er egentlig Afrika. Så jeg tror at sånn sett så håper jeg i hvert fall at en del vil ikke se like ille ut som det gjør, men det er klart at vi må, det må handles nå, det er ikke noe tvil om, og en av de områdene er jo også da også kosthold og hva vi velger. Og uten å innta igjen en eller annen ekstrem posisjon når det gjelder dette, og jeg sitter heller ikke med så detaljert kunnskap at jeg kan mene det, så er det i hvert fall, det jeg kan si det er at å ta innover oss og ta hensyn til også miljøet og hva våre valg betyr, det mener jeg er viktig. Ja. Er det noe du inkorporerer i din sjappe, din klinikk? Eller blir det... Altså, når det gjelder mitt eget, på en måte, min egen husholdning, ja. så,
så har jeg praktisert i mange år og det som jeg kaller bulk cooking, altså jeg lager mat en til maks to ganger i uken, og så har jeg en veldig god og litt avansert vakuumeringsmaskin, som da jeg bruker flittig, for jeg lager mat for flere dager, og jeg delvis fryser, delvis har i kjøleskapet, sånn at jeg kan med hånd på hjertet si at jeg så å si ikke kaster mat. Og at jeg sparer mye tid, og at jeg definitivt sparer penger også når det gjelder dette. Jeg også bevisst i forhold til når jeg kjøper mat i forhold til emballasje, for det jo ganske skrekkelig å se egentlig hvor mye emballasje blir kastet og vi produserer, det veldig vanvittig. Så velvitende at til syvende og sist hva 5 millioner nordmenn gjør, selvfølgelig. Det redder ikke hele verden, men i hvert fall så har man sin egen samvittighet på plass, og det synes jeg viktig også, fordi hvis alle, eller mange nok, bruker sin samvittighet og gjør noe, så har det konsekvenser. Men det der med emballasjebutikken er litt sånn interessant, fordi sånn, det jo en trade-off der på, hvis du tar vekk emballasjen på nok produkter, så blir jo holdbarheten også på maten mye kortere, og derav mer svinn også på maten, hvis man skal holde det kvantiteten og det tempo som man har. Da. Så det jo, plasten fører jo veldig mye godt med seg på matfronten også. Ja, riktig. Så Når det gjelder svinn, i hvert fall i måten jeg håndterer dette, det er at for det første så er det veldig sjelden at jeg, når jeg handler jo som regel tidlig på lørdager. Og når det gjelder å handle grønnsaker og så videre, jeg går en god del og handler på innvandrerbutikker, og så er det jo, da jeg går ikke med en liste over de tingene jeg skal gjøre. Jeg kjøper en rekke ting, og så har jeg ikke allerede bestemt hva jeg skal lage. Og så tar jeg det hjem, og så begynner jeg å lage på søndagen, da så lager jeg jo, jeg ser hva jeg har, om det er kjøpt aubergine den gangen og så videre, så blir det litt sånn, eller om det er tomater eller whatever, så lager jeg forskjellige retter. Det krever selvfølgelig at du har noen grunnkunnskaper for å lage mat. Ja. Og så paketerer og så videre det jeg skal spise og ikke spise. Så det går helt fint, men det krever litt kunnskap når det gjelder matlaging. Samtidig så er det jo egentlig en utrolig nyttig kunnskap. Men det er jo, nå vet jeg ikke hvordan det er med skolesystemet nå, om man lærer noe om å lage mat, men det er sånn der, for min egen del, jeg lærte jo knapt å lage noe mat før jeg var godt opp i 20-årene, og derav spiste dårlig, tok meg ikke tiden til å, men lærte egentlig bare av kjærester og venner da, og så liksom, plutselig får man interessen for det, og så har man lyst til å begynne å lage litt kule ting, både for liksom å imponere gjester og lage god mat med andre, og skjønne liksom verdien av det, men det der er jo på en måte noe som, kulturelt sett i Norge ikke er, vi har jo ikke noen sånn veldig tradisjon for det, og vi vokser opp med veldig enkel, i hvert fall vår generasjon har vokst opp med veldig enkel mat hjemme, så det er sånn, det der er sånn, skulle man kanskje den gode gamle heimkunnskapen som vi hadde på ungdomsskolen, husker jeg, det var jo veldig basic, vi lagde sånn, noen dessertretter, vi lagde noen gryter og sånne ting også, men det er liksom ikke noe, det er ikke noe, det er håndverket og de ordentlig solide matredusjonene som tar tid å lage og som krever litt kunnskap, de er liksom velsignet at det går fra familie til familie da, det er ikke noe sånn. Nei. I Norge i hvert fall, barn, tenker jeg. Det skal man i hvert fall vite at barn er utrolig glad når det gjelder altså, å være på kjøkken og lage mat. Ja, det har jeg merket, ja. Ja. Så sånn sett så er det jo egentlig heldigvis ikke noe som man trenger å, på en måte, å presse dem til å gjøre. Man må bare gi dem anledning til å gjøre det. Og igjen så kan du si at hvis du har foreldre som ikke er interessert i det hele tatt, hvis det er slik det er, så er det heller ikke naturlig på en måte at de gjør det. Og det er, ja, skolen er viktig, men jeg tror også at familien er viktig. Altså, jeg tror at å bruke sammen tid på matlaging er viktigere enn å spise sammen rundt bordet. Sånn sett. Så for det å lage mat, det skal man lage på en måte uansett om man er sulten eller ikke sulten. Ikke sant? Det andre, det kan man godt diskutere om det, eller skulle forvente at alle skal være sultne samtidig, bare fordi det klokken er 6. Men så jeg tror at basiskunnskap, og husk godt at vi liker det vi kan. Så hvis det er noe vi ikke kan, så vil vi helst ikke holde på med.
Så hvis man ikke utsettes for det, og det kan gjøres, jeg vet ikke om heimkunnskap viktig ord, eller om spennende retter fra forskjellige verdener noe, det som man skulle heller ha. Det kan jeg love deg ikke her. Nei, ikke sant? Så jeg tror at det å lage det også på en, altså spennende å ta inn over seg at mattilgjengelighet i dag i en norsk butikk, du finner jo alt. Og veldig, altså det ikke lenger begrenset til det som har vært sånn typisk norsk, da vi har veldig mye. Så det gjelder bare å akseptere dette og så bruke det positivt. Men det en veldig positiv også teambyggende, hva skal jeg si, opplevelse for barn også å lage mat sammen med både foreldre og kanskje andre barn. Ja, det jeg jo helt enig. De synes det veldig gøy. Og det, både det også et sånt triks, tenker jeg, sånn, å få unge til å spise grønnsaker rå før middag som en slags sånn appetizer, også sånn der en fin måte å introdusere for grønnsaker og den type ting. Det, men hvor nøye er kostholdrådene du gir dine pasienter, klienter, også hvor detaljert går du inn? For du, jeg har sett mye sånn foredrag og ting du har skrevet om at du individualiserer jo veldig mye kosthold til forskjellige folk, for det jo et viktig prinsipp. Men hvor i detalj går du liksom? Altså, vi går i så mye detalj som også pasienten vil. Eller trenger, men vil. Fordi til syvende og sist, det viktigste vi kan oppnå, det det som pasienten, personen, klienten er villig og i stand til å gjennomføre. Så det viktigste før man begynner å gå i alt for mye detaljer eller prøve å presentere at du skal gjøre, så ordet bruker vi ikke, altså det liksom, så du skal gjøre ting på den måten, men du kan gjøre ting på en eller annen måte. Så er det jo egentlig å forstå vedkommende, og det ikke, det langt for sjelden at vi ikke engang begynner å snakke om kosthold før vi har snakket om veldig mange andre ting som da kan hindre noen fra å gjennomføre en endring i det hele tatt. Mm. Så da er det ikke noe vits egentlig å prøve å preke og fortelle om at sånn og sånn egentlig bør man gjøre, når man i en situasjon hvor endring vanskelig å gjennomføre på grunn av hindringer som enten mentale hindringer eller reelle andre hindringer. Mm. Så jeg tror det viktigste for oss når vi i møte med pasienter eller klienter, det å først og fremst forstå dem. Mm. Vise empati, og så komme med råd når vi blir bedt om å gjøre det, men de rådene kan heller ikke være veldig generelle og svada. Nei. Fordi folk trenger, altså når de kommer og ber, ok, fortell meg da hva jeg bør gjøre, så kan jeg ikke svare spis mindre og motionere mer. Det holder ikke. Nei. Så da trenger jo folk, åpenbart som har kommet til oss, de trenger jo mer enn noe de kan fra før av, på en måte, i utgangspunktet. Hva går du gjennom, eller spør du på en måte, hvordan ser kostholdet ditt ut, og så får du lister på det og sånt? Ja, de får altså, før de kommer så får de et spørreskjema med ganske mange spørsmål som har under det også da, både kosthold og sånn, levevaner og hva de spiser, ganske komplisert detaljert. Det betyr ikke at vi sitter egentlig fra første timen og så begynner å hoppe på kosthold. Begynner å streke, direkte. Ja. Nei, for ikke sant? Det er ikke sånn det fungerer. Så jeg tror at man må skape det forholdet som muliggjør endring. Og hva slags tidsaspekter ser du? Noen trenger lite tid, og noen trenger større tid. Har du sånn cirka tidsaspekt, når det kommer noen som vil gå ned i vekt, da, som ikke er sånn sykelig overvektig, men som på en måte har de 10-20 ekstra da, vil ned? Så hvor lang tid... Det jo, jeg kan jo ikke så mye om det her, men jeg mener jo jeg har lest at hvis det går for fort, så går man fort opp igjen, og hvis det tar for lang tid, kan så faller være, man av. Og kan være, altså, kanskje det aller viktigste kan man si at forskning veldig tydelig på at uavhengig av hvilken måte du har valgt å spise for å gå ned i vekt, så oppfølging det viktigste. De fleste faller alle seg, fordi de klarer ikke å gjennomføre og ha en endring som varer.
For der kommer vanen inn i bildet. Du kan si så lenge du klarer å ha det fokuset av forskjellige årsaker så på det du skal holde på med, så er det fint, og så kommer jo livet da. Ja, ja. Så kommer livet i veien, og så begynner det egentlig, da faller du utrolig lett tilbake på det du er absolutt vant med å gjøre, for det krever også minst tid, minst energi, ikke sant? Så derfor så er jo forskning viser at uansett måten man velger å gå ned i vekt, etter 5 år uten noen form for oppfølging, så er jo 80% tilbake til utgangsvekten. Mens hvis du har oppfølging, og det behøver ikke være veldig intens og hyppig, så altså er det motsatte, 80% kan beholde den. Så vi individualiserer, vi driver ikke med statistikk. Det er forskning som gjør. Ja. Vi må jo da, basert på det vi har av kunnskap og erfaring, må prøve å hjelpe hver og en på best mulig måte. Da må vi som aller først forstå vedkommende. Mm. Men hva er sånn råd hvis man skal stå og gjøre det her på egen hånd, da, uten liksom den her oppfølgingen eller noen som følger med deg eller monitorerer? Altså på en måte, fordi jeg ser bare sånn, jeg ser på, liksom, en dame er jo et godt eksempel, hun er veldig flink til å trene i perioder, og så faller hun av, og så er hun på en måte da kommer tilbake til sånn vanesystem, og så er det så er det så krevende å komme tilbake igjen i den gode loopen med liksom trening 3 faste tidspunkter i uka, og så faller man av, og så er det sånn, ah, det gjør ikke noe med jeg venter en dag til, må begynne på nytt igjen. Og så det er så hardt å komme tilbake igjen i den loopen når det først falt ut da. Ja. For det første så er det, skal sies at det er definitivt ikke slik at alle trenger tett oppfølging og så videre. Det har med hvor stor problem er, og hvor store problem de har med å gjennomføre endring. Hvor klar man er for å gjennomføre endring, det er jo mindre problem man har, desto lettere er det å se lyset i enden av tunnelen. Jo større problem er det, så vanskeligere det. Sånn sett så er det jo egentlig graden av hjelp og støtte, det har med hvor stor problem man har, og ikke bare vekt. Men det er også mange andre måter, og det er mange apper som noen mennesker kan hjelpe. Nå er det jo også slik også at gjennomsnittlig så er det jo egentlig gjennomsnittlig bruk av tidsbruk, altså bruk av apper, det er cirka 3 måneder i snitt, statistisk. Mm. Så igjen så er det egentlig, hvis du stopper å gjøre det, for du har apper som minner deg om ting og hjelper deg og det enda, ikke sant? Og det kan være absolutt nok. Det kan også være nok å ha bare en som heier på deg, en venn eller en venninne, eller familiemedlem. Så det er ikke sånn at alle trenger å få profesjonell hjelp, det er ikke det. Men i hvert fall det er fortsatt slik at vi styres av vaner og at livet kommer med ting og tang som skjer, og det er lett å falle alle steder. Jeg så et veldig pussig eller råd eller utfordring ved å bruke sosiale medier til det omvendte. Det var at hvis du skal bestemme deg for å gjøre noe, så annonserer det på sosiale medier for alle, som gjør det på en måte mye mer forpliktende å si hei, alle sammen, jeg skal gå ned 10 kilo. Og så da på en måte da kjenner du på en måte en omvendt sosial trykk på liksom, at man faktisk skal stå for det løftet. Det er absolutt en strategi som kan fungere for en del, og ikke alle selvfølgelig, men det er absolutt egentlig dette med forpliktende å ta et valg. Altså vi sier at når det gjelder endring, så skal man prøve å følge akronymet SMART, som S står for, det skal være spesifikt, det skal være målbart, attraktivt, realistisk og tidsbestemt. Så ellers så er det et ønske og ikke et mål. Akkurat, ja. Det var bra det var 5 bokstaver i det ordet der, så at alle tingene kom med. Ja, ja nei, vi har vært gjennom mye spennende her nå. Jeg tror hele notatarket mitt har fått en god gjennomgang. Hvor lenge tror vi har holdt på her da? Vi nærmer oss 2 timer her faktisk. Så hva er det, som jeg sa på vei inn her da, vi kan ta det sånn avslutningsvis, sånn, jeg føler jo ikke at jeg har sett så mye av deg i media det siste, og så stemmer jo ikke det, for jeg har jo lest liksom artikler som har kommet ut i 2017-2018 og sånne ting også. Men det er liksom det der, det rare er jo at alle vet jo hvem du er. Og så ingen som husker helt hvorfor må alle huske hvem du er, og at du har jo en helt sånn særegen sånn kjendisposisjon som du ikke har bedt om, eller altså, som bare kom av den her voldsomme stormen. Så hvor app og til internett var jo ikke i nærheten av det det var. Nei. Sosiale medier eksisterte jo ikke allikevel.
så ble det liksom så voldsomt da. Det er Nei, altså du kan si at i og med at, og det helt riktig at jeg ikke valgte eller ønsket å bli kjent, så, og fordi jeg også opplevde det som belastende å være det, og fordi jeg vil også meg selv godt, så vil jeg ikke, det ikke noe poeng for meg å være i media for å være i media. Nei. Så, og jeg har fått, det kan jeg love deg, at jeg har fått veldig mange tilbud om å være med på alt mulig rart. TV-ting og, ja. Ja. Og med mindre, det har vært noe som bare er absolutt egentlig relevant i forhold til det jeg mener er, jeg har noen muligheter for, eller for å si, har noe å si, og så har jeg takket nei. For meg så er det viktig å formidle kunnskap og ny forskning på det som kan føre til at så mange som mulig får bedre helse. Det er egentlig noe som jeg ønsker å fortsette med, og så gjør jeg også mer. Fordi jeg ser at uansett hvor mange pasienter jeg ser en til en, så blir det veldig begrenset egentlig hvor mange det er. Og jeg vet også at gjennom for eksempel mine bøker og så videre, nå har jeg skrevet 20 bøker på 20 år, så det har vært en del også. Det er produktiv. Ja, må vi si. Så er jeg sikker på at jeg har nådd langt flere gjennom den type og gjennom media enn jeg noensinne kunne ha nådd som lege. Men jeg ble jo lege og ønsket å være lege og har ikke ønsket å være noe annet, fordi jeg har jo ønsket å hjelpe mennesker. Og vet at jeg da har kommet i en situasjon hvor jeg har både lang erfaring, 34 år som lege, og hvor jeg har lært mye, lest mye, ikke minst alle de bøkene, de har krevet utrolig mye research, og da setter du deg inn ordentlig i problemer. Ja, jeg vil absolutt bidra og formidle og være med også i media når jeg har et budskap, når jeg har noe som er, men å være i media for å være i media er jeg ikke interessert i. Det høres som en utrolig klok tankegang som kan overføres på mange områder, og at man kan kaste seg på liksom, det gjelder politikken, idrett, alt mulig, sånn, diskusjoner, debatter, og man kan invitere seg inn i paneler og rote seg borte i lange store mediestormer, men altså, det høres som du gjør tiden min mye mer kompakt, altså du har business-delen, og så har du bokdelen hvor du får gjort på en måte ditt privat prosjekt, du får skrevet, du får gjort research, du lærer nye ting, og får realisert et prosjekt, i stedet for hele tiden stikke hodet fram i det offentlige, da, som krever enormt med tid og kostnad sånn sett. Da. Ja, og så er det jo i hvert fall, det skal sies at jeg tror mange vil ikke tro det, men jeg er naturlig egentlig konfliktsky. Det skulle man ikke tro når du ser på det som har skjedd, men jeg er det altså. Ja. Jeg liker ikke konflikter, og jeg vil ikke provosere. Det har aldri vært. Jeg tror ikke at kriget er egentlig et mål i seg selv. Jeg har også, gjennom også det jeg har opplevd, kommet til en konklusjon at man må absolutt velge sine kamper. Og at ingen kamp sånn sett av alt dette, eller ingenting av dette, er verdt å ødelegge egen helse for. Så jeg tror også at, også av hensyn til min egen helse, og min egen, så tror jeg det er viktig å sette grenser også. Og ja. I hvert fall, jeg får ikke, altså, mitt ego er mer enn tilfredsstilt. Jeg trenger ikke mer, og så har jeg også kommet til det at, til den konklusjonen at, det er ikke noe mål at alle skal like det du sier. Jeg er fullstendig klar over at det er mennesker der ute som synes at det er helt feil, og det er helt, og de liker ikke meg, og så videre, og det er deres sånn sett rett, og deres problem også, i hvert fall ikke mitt problem. Nei, jeg synes det er veldig klok ord, og tenkte liksom hva slags, hva er en sånn der, hvis man også er en person som er mye på sosiale medier, som jeg tror på, så er det sikkert kjempeopphav for angst, for bekymringer, for stress, og folk som ikke greier å komme seg av Instagram og Facebook, og attpåtil er
enten har veldig lyst til å være der inne, men ikke blir sett, eller de som faktisk er for mye der inne, eksponerer seg alt for mye, og blir helt tatt, liksom, tatt av denne angsten og stresset av å prøve å bli eksponert, og så blir de det, og så blir det en motsatt reaksjon. Så jeg tenker den der, det er jo nesten bra at det ikke eksisterte på den tiden der, for det kunne jo bare gjort ting enda verre med Twitter spesielt. Og jeg tror det har skapt og skaper ganske mange problemer. Det er selvfølgelig også mye positivt å si om det, men jeg tror nesten at man har kommet dit hvor det er kanskje de negative tingene er mer enn de positive. Er det mange som kommer til deg? Er det en del av pakka ofte du ser hos folk, eller? Altså, yngre mennesker i hvert fall er veldig opptatt av hva andre sier. Så sånn sett så kan du si at det er med på å skape også problemer og mye uhelse. Så vi ser det. Selv så har jeg valgt, vi har jo selvfølgelig, vi har Facebook og så videre som er, altså den profesjonelle, men den private er jo, jeg må ha en privat for å kunne i det hele tatt lese den profesjonelle, det er sånn at de er det, men jeg er ikke aktiv i det hele tatt i det. Og jeg tenker også at, før, altså, i realiteten så har jo et hvert menneske, tror jeg, kan aldri ha mange virkelig gode venner. Det er få venner som virkelig, virkelig er gode. Og så har mange bekjente og mer perifere venner. Men å holde på en måte, og bruke så mye tid hver dag ved for å vite i detalj hva det ene og det andre mennesket gjør som ikke engang er veldig nære venner, og så videre, jeg må da inderlig si at jeg ikke ser det store poenget. Nei, det tror jeg du er helt rett i, og det tror jeg kommer til å bli en av de store lærdommene som denne generasjonen her kommer til å ta støyten for, og så forhåpentligvis mine barn og neste generasjon her kommer til å bli mye proffere på. Jeg så for øvrig, apropos på tampen her, et veldig bra initiativ nå, om det er UNICEF som står for det, et eller annet sånt, som nå har plaget meg over veldig lang tid, apropos sosiale medier, er jo foreldre som eksponerer barna sine for å eksponere seg selv i sosiale medier, og det tenker jeg, det der er jo noe, det er mest hodeløse, rare ting som foregår på internettet nå, er rett og slett det der, både det at barna ikke får velge eksponeringsgraden av seg selv, hva som dukker opp, hva som eksisterer av de på internett om 18 år da, når de blir store. De kan ikke kontrollere informasjon, det ligger bilder der ute, pluss at vinningen i det her er jo at foreldrene skal fronte seg selv med et eller annet, bli eksponert og få noe form for feedback i livene sine, som bare er noe supertrist, spør du meg da. Så det er jo Det initiativet, det må jeg si, det var et lite lys i tunnelen her, altså sånn sett. Så jeg håper neste generasjon har litt sosiale eller medielærdom. Ja, og håp er det viktigste i livet. Hvis håp er borte, så er det ikke noe igjen. Og med det så må jeg så bare si, av alle ting du åpenbart sier nei til og takker nei til av det ene og det andre, så setter jeg utrolig stor pris på at du tok turen hit, helt ut til Fornebu fra Bygdø. Det var ikke lang i reisen, men likevel måtte over kommunegrensa her, fylkesgrensa. Og ja, vi har holdt på snart i 2 timer. Ja. Nei, tusen takk for at du kom og hatt en kjempefin samtale, lært mye. Håper du også har hørt på og kost deg, og lært både mer om karnivor og veganisme og middelhavsdietten, ikke minst. Så kanskje vi tar en prat på et senere tidspunkt, kanskje neste år, og så får vi høre hvordan denne periodiske fasten har gått. Da. Det er jo ikke hvor lenge det her varer. Ja. Jeg tror det ser bra ut. Ja, det gjør det. Yes, ha det. Ja, vi ønsker varme.